Ja, så først så vil jeg si tusen takk for at jeg fikk lov å komme hit. Det setter jeg skikkelig pris på. Og med tanke på at dette min første podcast, da, så jeg jo jeg veldig fornøyd med at jeg fikk deg som gjest. Det nesten okay. litt overkill. Ja vel. Altså, jeg har jo engasjert meg litt i den der trans-tematikken ganske lenge. Og jeg liker jo bare å kalle det transfenomenet da, for å prøve å dekke hele... Ja. Det uttrykket har jeg også brukt. Det noen som misliker det, for de misliker trans-ordet. Okay. Men at det et fenomen, ja, det synes jeg fint. Ja. Nei, jeg enig der, for at det jo et begrep da, som dekker om hele greia. Ja. Og det jo så masse som skjer der, i den sfæren. Så jeg tenker at å ha et sånt overarkende begrep er jo ganske greit. Ja. Ja, du er jo... ja... Espen Ester Pirelli Benestad. Hele greia. Du er 73 år gammel, og du har jobbet med transpersoner i hvor mange år? Siden 1980, vil jeg si. Ja. Og mer profesjonelt faglig vitenskapelig siden 1985. Okay. Det begynner å bli en stund siden det. Ja. 37 år, ja. Hva er det egentlig du har gjort disse årene? Jeg har gjort to hovedting okay. vis-a-vis transgruppen, da. Ja. Eller transfenomenene. Ja, ja. Og det er å lage vitenskap og drive klinikk. Okay. Så noe av det som har vært min inngangsport også til akademia, det har jo vært å prøve å kombinere klinikk og akademi. For okay. det er det veldig lite av. Så det er nesten sånn at enten så er det akademikere som lager sine greier, eller så er det klinikere som lager sine greier, men det er sjelden man ser det integrert. Så det har vært noe av min tanke da, at man måtte kunne få til det. Mm. Men det sier at du på en måte prøver å forske på transfenomenet samtidig så du jobber med folk som ja. Er, ja. Opplever kjønnsinkongruens da, eller kjønnsdysfori ja. På samme tid. Ja, for på den måten så ligger jo kildene der. Ja, mm. De kommer inn og kommer inn og kommer inn, og jeg får flere og flere farger i den fantastiske transmosaiken. Ja. Fordi at det stadig kommer nye til, og kanskje et litt annet perspektiv enn forrige gang. Okay. Sånn. Ja, nei, jeg har jo prøvd å lese meg litt opp på hele trans-tematikken, ja. Og det har jo jeg vært interessert i sikkert et par år nå da. Ja. Og som jeg har skjønt det, så er det litt lite forskning på feltet enda. For at det har skjedd veldig masse på kort tid, vet ikke ja, du sier det? Ja, du kan si at det har alltid vært forskning på feltet, så ikke at, men det er like mange misforståelser der ute, for det er jo mange som sier at det er lite evidens, sier de. Mm. Evidens betyr bevis. En annen måte å snakke om evidens på, det er at det er vitenskapelig støttet. Men det er så mye du ikke kan lage vanlig forskning på dette feltet. Fordi gullstandarden i forskning, det er jo å utforske hvorvidt et medikament virker eller ikke virker, virker godt eller virker dårlig, eller ikke deltatt. Og da gjør man det dobbelt blindt. Og dobbelt blindt betyr at vi skal teste ut et stoff som skal virke mot håndleddsbetennelse. Okay. Ja, og så har vi, da får vi tak i 200 pasienter med håndleddsbetennelse, og så samarbeider vi med et annet firma, og så får vi da 200 doser med piller. Og de 200 dosene vet ikke du som skal gi dem ut, eller de som får dem, om de inneholder vetemel eller potetmel, eller om de inneholder det stoffet som du vil teste ut. Det er dobbelt blindt. Mm. Du kan ikke gjøre det med hormoner, for vi vet hvordan hormoner virker. Mm. Slik at de som fikk potetmel vil fortsette at de får potetmel. Ja. Og du vil liksom gå glipp av hele den måten å forske på. En annen ting som er viktig i forskning, det er at hvis du har gode holdepunkter for at noe virker godt, så har du ikke lov til å gi det til noen, og ikke til noen andre med samme problemstilling. Så, okay. så de to tingene begrenser jo forskningen. Mm. Til at man, du kan si at det mest grunnleggende i den forskningen som finnes, det er at man gjør noe
fordi at klienten ønsker det, eller pasienten ønsker det, og så lar du det gå en stund, og så ser du hvordan det virket. Det var jo sånn hele behandlingen begynte med hormoner. Det var at noen ville ha det, noen var empatiske nok til å levere det, og så spurte man etter hvert hvordan det gikk. Jo, det gikk veldig fint. Og det er jo det vi har visst nå i mange år, at det å gi kroppsjusterende behandling til de som ønsker det, ikke alle som ønsker det, men de som ønsker det, det har god effekt. Ok, og så er det jo også sånn at i medisin og sånn, at man skal jo sørge for at man ikke gjør noe skade. Altså man vet ikke, og så du skal jo være litt konservativ med hva du deler ut. Og det er jo ikke sånn at du kan dele ut hva som helst til hvem som helst, bare fordi de har lyst på det. Sånn, selv om en pasient har lyst på et medikament, så er det jo ikke sånn at du kan få hva som helst bare fordi du vil. Jeg vil ikke bruke uttrykket konservativ, men jeg vil bruke uttrykket at du må være veldig våken når du skal gi noe som kommer utenifra, og som du på en måte har ansvar for å levere. Hva klienten gjør når de kommer hjem og de drikker seg dritting, så nei, det har du ikke noen ting med, så det legger du deg ikke opp i uten videre. Nei, men så det er det vel, det er vel altså, det blir jo kanskje litt feil å sammenligne det med det, for at så klart, hvis du vil ha parasett og alkohol, så er jo det noe du fri til å kjøpe selv. Ja. Men så har jo du andre ting som, la oss si antibiotika, eller hva det måtte være, som du må få det med en lege, og han er nødt til å først ta en vurdering av deg, før han deler ut. Ja. Og det er jo fordi vi vil ta hensyn til helsa til pasienten, og sørge for at du gir riktig medisin til riktig person. Og der tenker jeg at, og det er jo mange det, som mener det at hormonbehandling da, som er en måte å kunne gi behandling til en person som vil bekrefte kjønnsidentiteten sin, det er jo et medikament som har seriøs effekt på kroppen, eller omfattende da, omfattende effekt på kroppen, og at du vil, av den grunn kanskje tenke litt mer på det som en annen medisin som en lege er nødt til å være veldig forsiktig med å dele ut, i stedet for å se på det som en parasett eller pils. Jeg skjønner hva du mener med det. Men for det første er ikke hormon noe medikament. Ok. Altså testosteron er ikke noe medikament, for det er helt overbevist om at testiklene dine produserer en masse testosteron, og at ikke du ser det på det som et medikament. Neida. Så når vi opererer med hormoner, så snakker vi om tilskudd. Mm. At du får hormontilskudd. Du kan for eksempel mangle tyroidehormon eller skjoldbruskkjertelhormon, så får du tilskudd av hormon. Så i utgangspunktet så har vi da noen mennesker som ønsker tilskudd av østrogen, som jo de produserer for alle mannekropper, også din, produserer østrogen, og alle kvinnekropper produserer testosteron. Så det er ikke snakk om at man griper inn på en sånn måte at alt blir annerledes, men man flytter en balanse. Ja, men dette kan man jo egentlig si om masse annet også. Det er jo ting i kroppen som blir produsert naturlig som du kan tilføre mer av, som ville vært ulovlig. For eksempel, det er jo rusmiddel som er ulovlig. Spiser du fleinsopp, for eksempel, det er ulovlig. Ja. Men det er jo, du kan jo fortsatt si det samme om at det er jo et stoff som kroppen også produserer på egen hånd. Men sant, kroppen produserer ikke psilocybin. Nei, nå husker jeg ikke navnet på hvilket stoff det er. Du tenker på endorfiner, du. Som er morfinlignende stoffer som vi produserer når vi er glad, når vi, altså det er sånn som belønningsstoffer, kan du si. Men, men morfin er ikke akkurat det. Neida, men du skjønner hva jeg mener, sant? Nei, jeg skjønner ikke hva du mener, for jeg tror du tar feil. Ok. Fordi at hvis et stoff skal virke i kroppen din, så er et hvert stoff er å betrakte som en nøkkel. Okay. Noen nøkler har du fra før, vi har nevnt østrogen, vi har nevnt testosteron, og noen nøkler kommer utenifra, men de virker bare hvis du har et nøkkelhull. Mm. Det er derfor vi har utbytte for eksempel av morfin, fordi at det passer inn i endorfin-nøkkelhullet. Og det gjør disse andre stoffene også. Mens antibiotika for eksempel passer for så det ikke noen nøkkelhull i kroppen, men bakteriene liker det ikke. Men samtidig, jeg skjønner hva du mener, men det har vel til syvende sist heller ikke så veldig mye å si om det er naturlig eller ikke, for at poenget med å ha leger som må godkjenne et medikament, uansett om det er naturlig eller ikke, det er jo for å sørge for at pasienten ikke tar noe som han vil angre på senere, eller som kan ta skade på kroppen, eller gjøre permanente endringer som er uønsket. Da er vi tilbake til det, at du skal alltid være våken, og du skal vite hva du gjør. Så det, vi er helt igjennom det. Mm, ok, flott. Og så er det jo også,
det er jo mange som mener det at vi har vært litt uforsiktige kanskje med hvem som har fått disse medikamentene, eller tilskudder da, som du kaller det. Fordi at mange ender opp med å angre senere. Og nå, jeg kan jo bare innrømme det med en gang, til å begynne med, at jeg er jo litt sånn, litt tilbakeholden kanskje. Ja, så vi er kanskje ikke, ja, men altså, jeg er jo her for å snakke med deg om det, og kanskje, kanskje du endrer meningen med, kanskje du endrer meningen med, hvem vet. Sånn, men jeg har et utgangspunkt da, med noen forutinntatte forståelser som kanskje er for deg til å utfordre meg litt på. Kan jeg spørre deg da, hvor mange tror du det er som angre? Altså, godt spørsmål. Nå prøver jo jeg å høre på det som eksperter sier, og jeg anser jo også deg som en ekspert her. Det tror jeg du kan. Ja, sant? For at du har jo lang erfaring, og det litt det jeg ser etter når jeg prøver å forstå dette transfenomenet. Fordi som jeg sa innledningsvis, for meg virker det som det litt lite forskning, og derfor så ser jeg på det som ekstra tungt veiende, hva ekspertene erfarer fra sin egen praksis. Og da tenker jo ikke jeg bare på anekdoter, men en sammensetning av anekdoter over kanskje 10 år. Sånn, så jeg prøver å lytte til dere som har masse erfaring, og så ser jeg på hva det dere observerer og erfarer, og så har jeg litt tillit til det da, og ikke så masse forskningsartikler kanskje. Nei, men det er to spørsmål. Du spørte ikke på hvor mange du tror angrer, for det er jo et spørsmål til de som måtte se og lytte på dette her. Det er de tenker, ja nei, hvor mange er det som angrer, for det blir snakket veldig mye om. Og det andre spørsmålet er, hvem er ekspertene? Ja. Det ville jo være interessant. Ja, ja, ja. Fordi at innenfor medisin har vi jo mange eksperter, kan du si. Vi har eksperter i indre medisin, vi har eksperter i psykiatri, vi har eksperter i hormonbehandling, vi har eksperter på det. Og det er bra. Ja. Men har vi noen eksperter på det å jobbe med kjønnsinkongruens? Nei, det har vi ikke. Fordi at du kan søke hvilken som helst helseutdanning i Norge, og du vil ikke finne noen som gir noen undervisning på det feltet. Ja. Så derfor blir det vanskelig for de der ute å finne ut hvem er egentlig ekspertene, særlig når de såkalte ekspertene, kan godt ta med meg, mener helt forskjellige ting. Ja, det er jo derfor dette her er så interessant. Og det er litt grunnen til at jeg vil snakke med deg også, for akkurat transtematikken, der virker det for meg som at du har to leirer med eksperter, som kommer med veldig ulike påstander. Svært ulike påstander. Det er liksom så store forskjeller på tingene som blir påstått på begge sider. Ekstremt. Ja, ikke sant? Og det synes jeg er merkelig. Jeg synes det er merkelig, og det er derfor jeg har lyst til å grave litt i dette her. Ja, ja, men det er jo derfor vi er her. Ja, nettopp, sant? Og når du spør meg, for å svare på spørsmålet da, du spør meg hvor mange jeg tror så angrer. Ja. Jeg vil ikke sette en prosent på det. Jeg vet ikke. Og for meg så ville det vært uinformert gjetting å prøve å sette en prosent på det. Men du brukte ordet mange. Ja, altså, når det er mange nok som angrer til at for eksempel når det er klinikken i England, Tavistock-klinikken, blir stengt ned av helsemyndighetene, og vi har folk som roper alarm, og folk som er trykk på bremsene, Rikshospitalet, som du sikkert har erfaringer med, de også mener jo at det har gått litt fort i svingene her, og vi har jo også, det er jo en finsk ekspert da, som jeg vil spørre deg om du er kjent med henne eller ikke, og finske navn er jo veldig vanskelig å uttale riktig, så jeg kommer sikkert ikke til å klare å uttale det riktig selv, men hun heter altså Ritta Kertu Kaltiala. Jeg slakter det sikkert helt. Det kan godt være. Men uansett da. Jeg kjenner henne ikke. Ok. Hun er jo en overlege i psykiatri ved Tammerfors Universitetssykehus i Finland, og hun sier jo det at hun har jobbet med folk som har kjønnsinkongruens og er litt sånn knyttet til denne problematikken her i omtrent 10 år. Siden 2011 da. Og hun sier jo at hun har møtt hundrevis av unge mennesker som sliter med opplevelsen sin av kjønn. Og hun mener jo det at 4 av 5 ender opp med å endre meningen sin i slutten av tenårene, eller i slutten av ungdomsårene. Så folk som kanskje i starten av puberteten og i tidlige ungdomsårene ønsker å skifte kjønn, eller er litt usikre og har litt masse følelser, negative følelser, masse usikkerhet, det søker tilhørighet i et fellesskap, sant? Kroppen herjer jo i puberteten, ikke sant? Det er masse som skjer. Noen av de ender jo opp med å ville få bekreftet en kjønnsidentitet, som de senere da ser noen år senere at det var ikke noe for deg allikevel. Så når jeg tenker, i hundre sin erfaring gjennom 10 år, og hundrevis av personer hun har snakket med, 4 av 5 endrer mening.
Da mener jeg at da skal man være forsiktig med... Men jeg ville spørre henne veldig grundig hvordan hun har fått komme frem til de tallene, for det totalt forskjellig fra det som faktisk finnes av gode undersøkelser på det. Mm. For vi har bra undersøkelser på, og vi, du må ikke engang kalle det angring, for det ikke alltid det det okay. La oss gripe fatt i angring, sånn som det brukes av de som ikke ønsker, de som veldig restriktive der, for å si det sånn. Bruker ordet angring. Det finnes tre hovedgrupper av mennesker som detransisjonerer, enten helt eller delvis. De første, det de som kommer og sier etter relativt kort tid at jeg tok feil av meg selv. Ok. Ja. Jeg ikke kjønnsinkongruent likevel. Mm. Det har jeg opplevd en gang. Du opplevde det en gang? En gang. Ok, siden 1985. Ja, okay. En gang. Okay. Så det de som gir opp prosjektet. Okay. Og som bare gir opp prosjektet. Ikke fordi at de føler seg mindre trans, ikke fordi at de føler at de har mindre behov for kroppsjusterende behandling, men fordi at de blir kastet ut av familien, kastet ut av menigheten, kastet ut av kulturen. Prisen blir for høy. Ok. Og så har du den tredje gruppen, som den der Tavistock i England var et uttrykk for, som etter mange, jeg tror det var 10 år, kom tilbake og sa at det skulle de ikke gjort. Ja. Mm. Og så legger de ned hele opplegget. Hvis vi tenker på alle som får komplikasjoner av vanlige operasjoner, blindtarm, fjernblindtarm, og ikke minst prostatakjertel, som jo fjernes masse. Det masse som angrer på det. For de synes det ble verre etterpå, men har de sluttet å operere prostata? Nei. Ble det noe tema i avisene? Nei. Det mange som angrer på at de fikk fjerne et bryst, fordi at de hørte at det kunne vært gjort på en mildere måte. Har de sluttet å fjerne bryst? Nei. Det veldig mye mennesker angrer på av medisinsk behandling. Og da betyr det litt grann hvor stor den prosenten er. Mm. Og nå har vi, hvis vi kan, og du må bare ta mitt ord for at den tredelingen, den er sann. For jeg tror for det alle sammen. Ja, men altså, jeg så den er sann. Mm, ja. Og så kan man si, hvilke prosenter skal vi da putte disse tre utgavene inn i? Ja, ja, ja. Det blir viktig. Selvfølgelig. Det bør være... Hvis man skal føle seg trygg med dette, så bør den prosenten være liten. Ja. Men vi kan aldri unngå den. Neida. Neida, selvfølgelig. Men nå tenker jo jeg... Det er et sted mellom 1-2%. Og da tar jeg litt hardt i. Det som hun sier bort i Finland, har ikke peiling på hvor hun har det fra, men det er tenkelig at hun... har hatt en masse, jeg vet ikke, men vi har data på det med at man slutter å transe, for å si det sånn. Jeg snakker aldri om transseksuelle barn eller transkjønnede barn. Jeg snakker om barn som transer. Og hvis du tar for deg barn som gjør det, lille Ole som elsker å gå i mammas høyhelte sko og kanskje ta på seg et eller annet armplag og liker å ta leppestift på meg. Sånn. Det er mange, mange unger som gjør det. Ja, ja. Altså, det og mange av de ungene, for vi skal alltid være litt oppmerksom på dem, for mange av de ungene, og nå er vi før 10 års alder, de blir homser og lesber når de blir store. Mm. Slik at allerede da så er det et lite fareskilt her. Ikke ved det de gjør, men fordi at det fremdeles ikke så greit å være homse og lesbe som det er å være cis og hetero i vår kultur. Så er det sånn at noen barn, de gjør dette over flere år, og de gjør det på en litt annen måte enn andre unger som transer. Og hvis du tar den gruppen, så seleksjonen er utrolig viktig hvis du skal tro på vitenskap i dette feltet. Hvordan ble den gruppen du undersøker, hvordan ble den selektert? Ja, men er ikke det litt skummelt der å prøve å sykeliggjøre folk som i ung alder leker med dukke og så videre? For at jeg har jo den oppfatningen at jeg mener at transfenomenet ser ut til å være veldig sosialt smittsomt. Jeg tror at veldig få... Jeg skal komme til det, bare la meg fullføre. For dette er jo min forutinntatte forståelse. Ja, det hører jeg jo at det må være. Sant? Altså, det er jo, jeg skjønner det sånn at
det kulturelt betinget, sosialt smittsomt. Vi ser at det kan være enkelte miljø, enkelte steder hvor det blusser opp tilfelle. For eksempel, din eksperten da, og så andre jeg snakket med også, ser at det kan være for eksempel enkelte skoler, hvor det plutselig blusser opp flere tilfeller på en skole, mens naboskolen der det ingen som trans. Og at det jo også ekstransere, folk som har transisjonert, som kan fortelle at de har følt tilhørighet i et miljø, som de har funnet på sosiale medier, de har hørt om dette i aviser, og at ikke alle transer, men jeg skjønner det sånn at mange transer kanskje har lært det, eller funnet ut av det fra kulturen. Men da skulle det vært mange flere som angrer seg. Det er jo det, altså den viktigste faktoren her vi har, for det at vi kan aldri vite. Jeg kan aldri vite om akkurat den klienten jeg har der og da skal være en av de som jeg nekter angår. Jeg kan vite litt om at dette kan være en som, for hvem prisen blir for høy. Jeg kan ikke ha peiling på den tredje gruppen, og det er de som etter mange år får et annet syn på seg selv, men som ikke angår det som har skjedd til da. Men de vil si, nei, nå ser jeg annerledes på meg selv, men hadde jeg ikke gjort det som jeg har gjort, så ville jeg ikke fått den erfaringen. Sånn? Mm-hmm. Det forstår du. Okay. Smittsomheten, ja, det er et artig poeng i og for seg, og vi skal ikke kimse av det, men det som er viktig å se, det er at i seksologifaget, som da ingen på Rikshospitalet for eksempel har lært, og som har vært det faget som alltid har forholdt seg til kjønnsinkongruens, som har skrevet bøker om det, og som alltid har det på kongressene. Det faget... Vil du ta mikrofonen litt nærmere? Ja, det faget sier at det mest grunnleggende i seksologien, det er tillatelse. Permission. Og jo mer tabubelagt et tema er, dess mindre tillatelse vil det være i kulturen for det, og dess mindre tillatelse vil det være hos den enkelte for å uttrykke det. Mm. Så jeg vil si nesten med garanti, så er en god del av denne økte forekomsten uttrykk for tillatelse. At populasjonen har mye mer tillatelse til å gi uttrykk for hva den trenger. Særlig når det blir tillatelse også for å ikke være enten eller, men utenfor enten eller-tenkningen. Sånn som for eksempel meg, som ikke har noen ambisjoner om å være hverken mann eller kvinne, men jeg synes det er kjempefint å være trans. Ja. Og samtidig med det så har du fått en god del mennesker som på en måte får sosiale posisjoner og som blir kjendiser på forskjellig vis, mm-hmm. som også øker den tillatelsen. Det er ikke flaut lenger. Og da vil mange komme ut av skapene sine og si at jeg har bruk for. Og husk, hormoner, når man gir det, hvis man får begynne med det som ikke er hormon, og som er et medikament, nemlig det som er pubertetsstopp, mm-hmm. De medikamentene brukes også ved prostatakreft og sånne ting, så det er ting som jeg bruker, så en vet en god del om det. Mm. Men en bruker det også til pubertetsstopp. Du tar mikrofonen litt nærmere. Hvis og når du stopper med det, så ser vi ingen varige virkninger. Og der er det veldig ny kunnskap på det, og det er mange der ute som sier at det er irreversibelt og ditt og datt, men det er det ingen som har bekreftet at det er. Ja, men vi ser jo, jeg har jo sett at for eksempel Rikshospitalet, de mener jo at behandling er irreversibelt, men også at det er ukjente virkninger som vi ikke vet om. Og så til og med helsestasjon for kjønn og seksualitet mener jo at det kan være helt eller delvis irreversibelt. Ja. Så jeg tror at den der er ganske... Nei, men det er ikke riktig. Ikke engang helsestasjon for kjønn og seksualitet. Nå hadde vi en gjennomgang av dette i november 2022, det er ikke så lenge siden, og man gikk gjennom all forskningen som var gjort på pubertetsstopp. Og det eneste man finner, det er at du bygger bein langsommere når du er på det. Man skal aldri være på det mer enn i 2 år. Og vi ser da at når du da enten kommer med en ønsket pubertet, eller stopper, jeg har klienter som har gått begge veier, altså som også har stoppet meg og sagt, nei, dette var ikke noe for meg likevel,
så ser vi gjenoppbygging av ben. Det ikke noen holdepunkter i dag for at dette gir benskjørhet på lang sikt. Men det en annen ting som kommer inn i bildet her, og som forferdelig viktig å vite. Men før vi går videre, kan jeg bare stoppe litt, for det var en ting du sa i sted, som jeg vil bare adressere før vi går videre. Du nevner litt her med sosial aksept, og at når folk får permisjon, og det er aksept i kulturen for å komme ut som trans. Ikke permisjon, men tillatelse. Tillatelse, sant? Da er det enklere for folk å komme ut, og da ser vi at folk kan komme ut og skape. Mm. Og det er jo for så vidt til en eller annen grad helt riktig. Og jeg også vil jo tenke at jo mer akseptabelt det å komme ut som trans, jo flere vil gjøre det. Ja. Men akkurat som homo, ja, lesbisk og whatever. Men det som litt skummelt, det jo det at vi har ikke sett en stabil økning på sånn 3-4-5% i året over tid, etter hvert som kulturen vår har blitt mer tolerant. Vi har sett en enorm et hopp i statistikken på ganske kort tid. Jeg lurer på om det var i Sverige, så hadde det en 1500% økning på 10 år av unge jenter mellom 15 og 25, lurer jeg på om det var, som ville behandle kjønnsproblematikk da. Og da tenker jeg at når det snakker om så store prosenter, da det noe mer enn bare aksept. Man kan ikke forklare det. Det kan du på en måte ikke vite. Du kan bare, vi kan bare observere. Jeg vet ikke disse prosentene du snakker om. Men det viktig å vite noe om. Det en god modell for dette, selv om du ikke skulle tro det. Men en god modell for akkurat det som skjer nå, og som en parallell. Det nok ikke en 100% parallell, men det en god parallell. Det at man borte i USA så har man studert hvor mange som venstrehendte. Min mor var venstrehendt, og hun ble tvunget til å bruke høyre. Eller med andre ord, det var ikke bra å være venstrehendt. Det var det ikke i USA heller. Og de begynte å studere på dette i begynnelsen av 1920-årene. Og det var 3% i USA som var venstrehendte. I 40-årene en gang så ble det ålrett å være venstrehendt, for da så man at det bare var et uttrykk for menneskelig mangfold. Og hva skjedde da? Jo, i løpet av få år så var det plutselig 10% som var venstrehendte. Så kraften i tillatelse veldig svær når det dreier seg om ting som tabubelagt i naturen. Men husk, vi har hele tiden de som føler at de gjorde feil, vi har de tankene hele tiden. Jeg like opptatt av de som opptatt, som jeg tror Rikshospitalet og alle andre opptatt av de. Men det skaper ikke noen redsel i meg, men det skaper bare våkenhet. Dette må vi absolutt følge med i. Ja, ja, og så har ikke du spurt et ord om det som aldri snakkes om. Som er? Har vi noen vitenskap på hvordan det går når vi nekter? Nei. Altså, vi har jo historisk sett ikke kunnet gitt behandling til de som har vært trans, og det har ikke vært, behovet har jo ikke vært der heller. Folk har ikke kommet ut og sagt at de vil ha endret kjønn. Det er jo et ganske nytt fenomen som har eksplodert de siste 10 årene. Det har jo historisk sett ikke vært en ting. Det har vært der så lenge som mennesker har skrevet historie, så finner vi ikke til den grad vi har i dag. Ikke til den grad vi har i dag. Det blir en meningsløs måte å tenke på, for dette blir, altså det å behandle det hormonelt da, det begynner i 1920-årene. Det begynner i det øyeblikket man får den muligheten. Jeg helt sikker på at på 1500-tallet så ville de hatt stort utbytte av å kunne flytte seg fort fra et sted til et annet i stedet for å bruke uker på det, men de hadde ikke noen bil. Nei, det er ikke noen fly heller. Så det klart at når noe ikke finnes, så må du finne andre løsninger. Men det var mange som fant andre løsninger. Det mange spennende historier om det, som helt like de historiene vi ser i dag, men virkemidlene var helt forskjellige. Så øker dette behovet. Og så blir det jo kjent for flere at det mulig å få feminiserende, og det mulig å få maskuliniserende behandling. Og så utvikler det seg flere retninger i forhold til i møte med det behovet.
Den ene hovedretningen, det var at man så på dette som en type menneskelig mangfold, at det var en type slags intersex-tenkning som ble lagt på det, og at det var viktig å imøtekomme behovet. Den andre tenkningen, den førte inn i psykiatrien, som i 1969 på The First Conference on Gender Identity i London, ble det bestemt at dette er psykiatri. Det åket, det bar vi i nøyaktig 60 år. Eller er det 50 år? Med 50 år. Okay. Så bar vi det psykiatriåket. Er det noen som har undersøkt hvor mye skade det gjorde? Nei. Er det noen som har undersøkt hvor mye skade det gjør nå at noen for eksempel sier til meg at du er mann fordi du har pikk? Nei. Så det som blir så irriterende, det er all følgeriet her ute, og denne manglende viljen til å studere hvordan går det hvis du sier nei. Vi vet en del om det. Så risikoen, disse små risiciene som ligger ved hormontilskudd, de er ikke store. Min ene angrer var født med innovatis. Okay. For testosteron. Jeg ville aldri ha gjettet om henne at hun skulle ikke ønske det, men cirka 9 måneder senere, eller kanskje, jeg husker ikke akkurat hvor lang tid det var, men det var i hvert fall i måneder, ikke i år, så kom hun og sa at jeg er ikke gutt likevel. Ja. Hva hadde hun da tapt? Nei, altså, det kommer jo litt an på hva hun har tapt, hvor lenge hun har tapt det. Du representerer folkemeningene her nå. Hva hadde hun tapt? Hva hun har tapt på å skifte kjønn? Nei, hun skiftet da ikke kjønn. Nei, men prøve å bekrefte kjønnsidentiteten sin. Ja, ja nettopp, du sa at ingen skifter kjønn. Nei, nettopp. Dette, jeg hørte du sa dette i et intervju også en gang. At man skifter ikke kjønn, men man prøver å bekrefte kjønnsidentiteten sin. Ja. Sant? Og dette er en viktig distinsjon. For at, som du også sa at man skal ikke si til en person at han er mann fordi han har pikk. Nei. Men altså, kan ikke man akseptere sitt anatomiske og biologiske kjønn samtidig som man har en annen kjønnsidentitet? Går ikke det an å ha to tanker i hodet på en gang? Absolutt. Ja. Jeg er den stolte far til to barn. Ja. Det er fordi at mitt forplantningskjønn er mannlig, om du vil. Sant? Ja. For jeg har halvert seden, ja. Og det synes jeg er storartet. Mm. Så mitt forplantningskjønn er mannlig. Det finnes bare to forplantningskjønn. Mm. Ja, sant. Men det kjønnsidentitet, det er også biologi. Men den biologien sitter mellom ørene. Ja, men det er ikke sikkert, det er bare biologi. Det kan, ingenting er bare biologi. Nei, ok, flott. Okay, så da har vi en enighet også, kanskje om at en del av dette transfenomenet er bygd opp av sosial smittsomhet, og det har blitt proponert. Ok, hvordan kan du si at det ikke kun er biologi? Og så altså, benekter du... Nå vet jeg ikke hva, men nå har du blitt journalist i dette her greiene her, ja. Og du har i hvert fall uttrykk for å tilhøre følerigruppen her, ikke vitenskapsgruppen her, sånn som jeg ser det. Men stopp nå, nå er det mer som snakker. Ja. Nå mister jeg tråden litt bit grann, hvor det var hen. Jeg var på... Det var vel 3 ting på en gang, tror jeg. Ja, jeg tror minst 3 ting på en gang. Jeg snakker om hormoner og skadevirkninger og angring. Nei, bare kom med noe nytt, så skal vi se. Ja, vi kan gå til noe nytt. Men du spurte jo meg for eksempel hva skade har hatt hun en angrende. Jo, ja, det var det jeg spurte. Ja, okay, ja. For den skaden hun sitter igjen med, det at hun kan aldri bli sopran. Mm. Så hun har fått en mørkere stemme. Okay. Men den stemmen er ikke ubrukelig for en som føler seg som kvinne, men den er ubrukelig til å bli så bra. Det er det eneste hun sitter igjen med. Så hun har fått menstruasjonen tilbake, hun har alt dette her kommet tilbake. Mm. Men da snakker vi om en anekdote. For at det er ikke en anekdote, det er en historie. Ja. Mm. Ja, ja, men det er jo andre igjen som, jeg har jo for eksempel sett et intervju da, med en sånn ex-transperson som er veldig uttalt. Hun er jo kjempepopulær på internett, det kan godt hende du har sett også. Hun heter Chloe Cole. Ja. Jeg har hørt om henne, ja. Og hun hadde jo et intervju hvor det var jo ganske hjerteskjærende å se, hvor hun fortalte om at behandlingene hun hadde undergått har jo gjort at hun er seksuelt dysfunksjonell da. Hun har kroppen som en dame egentlig burde hatt i 50 år, og hun er 18. Hun begynte med behandling, jeg lurer på om det var når hun var 12, og så nå kan hun ikke, hun vil jo trolig aldri kunne få barn,
brystet hun har kollapset helt. Hva var fødselskjønnet? Dette var en jente, anatomisk, biologisk. Ja. Ja, eller anatomisk jente da. Ja. Sant? Og så ja, ville hun... Men vent nå litt. Du, okay. skjønner, du bruker ordene på en veldig lite nyansert måte. Okay. For det at vi har noe som heter kjønnsorgananatomi, så det var vel det hun hadde. At hun hadde eggstokk og limor og skjeder i hele den pakka der. Men akkurat hva hun hadde mellom ørene, nei, det kan vi ikke sånn uten videre se. Men, for det var det jeg var inne på, at hvor søren kommer det fra? For hvis du ser at dette smitter, ser du, så ser en, i alle fall en vesentlig del av smitten er tillatelse. Og når det opptrer en på en skole, så er det klart det gir tillatelse for de andre som måtte være på den skolen. Så min tanke er at vi kommer til verden med talent. Og hvis jeg da leker at du er fornøyd med å være mann, at du har utover tiss, at de sa at det ble en gutt da du ble født, hurra på jorda, kjempefint. Men hos noen så dukker det opp en helt annen tanke. Den kan være inspirert av noe utenifra, det er det ofte, for det at man vet ikke hva dette er. Og så sier den tanken, jeg er ikke gutt. Og så kommer, og nå kommer vi inn på det som vi burde snakke om, som jeg synes er interessant. Men jeg bare stopper litt, for dette er ikke helt det jeg mener med sosial smittsomhet. Det er ikke sånn at, jeg tror ikke det at folk opplever sosial smittsomhet fordi at de har et ønske om å bli gutt, eller bekrefter en mannlig kjønnsidentitet, og at tillatelsen gjør at de nå kan gjøre det. Jeg tror at det mange unge jenter som, spesielt unge jenter da, altså det er jo kanskje du også ja, jeg tror jo fra erfaring. Jeg tror det ser ut som det flater ut nå. Jeg tror vi får den samme okay. slags effekten. Men det men, skal jeg ikke banne på. Men nei, nei. Det vil jeg tro. Men har du opplevd at det er flest jenter så langt? Eller nei, ikke siste? Hos meg. Ok, så men det, er det omtrent 50-50 eller? Ja, jeg ville tro rundt 50-50. Okay. Jeg har ikke gjort noe selling på det, for det er ikke tid til, for det er så mye annen jævelskap jeg må stå opp mot. Ja. Men la oss, ja. Altså, nå er det jo andre men, da som sier... Det er nok ikke så langt unna 50-50, la okay. oss si det. Ok, men jeg har jo også hørt andre si at det er en grov overvekt av jente. I noen sammenhenger, ja. Ja, sant, i noen sammenhenger. Og det er også mange som sier at mange av disse unge jentene har tilleggsdiagnoser. Spesielt av autisme eller hva det måtte være. Andre diagnoser i tillegg. Mm. Og nå er det jo mange da, som har hatt erfaring med å behandle folk som har negative følelser knyttet til kjønnsidentitet, som sier at det er ofte snakk om jenter som sliter med negative følelser rundt sin egen kropp i ungdomstida, som er helt normalt. De fleste har nok ubehagelige opplevelser og er usikre på seg selv og leter etter identitet og holder på å utvikle identiteten sin i ungdomsåret. Og jeg mener at når jeg snakker om sosial smittsomhet, så mener jeg at det er unge personer som det, i ungdomsåret, som sliter litt og har litt negative følelser, og er usikre på seg selv, og er veldig lett å forme, som finner inn her tanken og ideen om at det kan være trans, og hvis de begynner med behandling, og de får bekreftet en annen kjønnsidentitet, så skal problemet der gå vekk. Det er ikke rart at også, ingen har sagt det. For det er ikke det de sier. Hvem som ikke sier det? De deler det? De deler, ja. Jo, det er jo det. Det er jo det jeg snakker om, for eksempel, hvor det er Chloe Cole. Hun har jo fortalt den historien. Hun sier det. Ja, men hun er ikke nærmest det. Det er sikkert noen som vil si det, men igjen, husk, vi opererer med mellom 1-2%. Okay. Jeg har sagt hele tiden at det vil alltid være noen som angrer på en eller annen måte. Det vil det alltid være. Ja. Så egentlig så er det andelen som gjør det som er viktig. Ja. Og så lenge andelen er så liten, jeg husker det første gang jeg sa det til en kollega, så sa jeg det at nei, det er angreprosenten, nå bruker jeg ikke angre da, men jeg brukte det da, den ligger på 1%, og så sier den kollegaen som aldri har jobbet med en eneste transperson, tror jeg, at da opererer de for få. Så det er noe med at det er en så utrolig lav prosent. Og så spør jeg deg, som tydeligvis har lyttet til disse redde folkene, nei, men jeg vet ikke, det blir litt feil å si. Det er jo redsel for å gjøre noe gærent som styrer dette, i tillegg til at det er noen som mener at har du pikk, så er du mann og ferdig med det, og noen av de tror jo på Gud til og med, og de sier at Gud er mann, og da lurer jeg på om Gud står når Gud tisser, og da må jo Gud også ha pikk, sant? For å bestemme. Sant? Bare for å si hvor vanvittig dette blir.
Nei, men du, altså, det blir jo litt feil å si det at altså, det er jo sikkert noen som har religiøse overbevisninger og, Det er veldig og ikke, mange i motstandsgruppen ja. Som er det, ja. Ja, men det er de som er høyere ekstreme? Ja. Ok. QAnon, altså trans. Ja, men det, hvor mange er det i Norge? Men i den gruppa, det, vi er dagens jøder. Mener du det? Jaha. Ok. Du trenger ikke bare bruke litt tid på nettet, så finner du det. Ja, nei, jeg har brukt masse tid på nettet, ja. Men jeg synes det blir en slags svartmaling på en måte av meningsmotstanderne. For at jeg, når jeg ser på de som kritiske her, og som mener ting går litt fort, og som etterlyser mer kunnskap, så er det helt legitime argument og legitime påstander fra folk som har ærlige intensjoner, og som vil folk alt vel. Det, jeg ser ikke så veldig mange... fæle folk som er ute etter å ta transpersoner for å gjøre deg vondt. Men du, særlig blant terfene ser du det. På TV ser du sånne debatter hvor de står og sier til et menneske at du er mann. Tenker du på... Jeg har ikke engang sett den pikken. Sant? Så, hallo. Nei, her er det veldig mye som... Og det kan være, jeg vet ikke noe, jeg kan aldri vite noe med et annet menneskes intensjon. Det er det Nei, bare sant? Den personen som kan. Men jeg kan vite noe om konsekvensen av det de gjør. Ja, det er greit. Og konsekvensen av din måte å snakke på irriterer meg. Ok, sant? Ok. Fordi at jeg synes den er basert på en måte å se det på, og den måten å se det på har veldig lite vitenskapelig grunnlag. Men det, sånn er det. Ja, og det er ikke det bare... Jeg tenker på at vi er uenige om en ting, og at Nei, vi kan snakke om den uenigheten. Nei, det er mer enn det, for vi vil ikke ha den diskusjonen, den typen diskusjon, hvis vi snakker om barn som gikk i for tidlig pubertet. Har du hørt om det? At det går i for tidlig pubertet? Ja. Altså, hvis kan du tenke på at pubertet, det er naturlig start av puberteten? Ja, det begynner helt av seg selv i 8-årsalderen. Ja. Ok, og det er for tidlig på grunn av ja, at det... Ja, det er jo et godt spørsmål. Ja. På grunn av, er ikke det naturlig at noen begynner tidligere enn andre? For så vidt. Ja. Hva gjør man med de, tror du? Nei, altså, man skal vel... Jeg vil jo tro at man ikke blander seg inn. Altså, er ikke det naturlig? Jo, man gjør det. Man gir pubertetsstoppende behandling. Hvorfor det? For at de ikke skal bli så små. Ok. Men, ja, ok. Så det er en slags medisinsk problemstilling, da? At folk Nei, som begynner for tidlig det skal... Nei, det er slett ikke. Det er en kulturell problemstilling at man skal helst ikke være så kortvokst. Ok, mm-hmm. Ja. Derfor gjør man det. Og det var derfor man fra universitetet i Amsterdam tenkte at når disse ungdommene, de møter mange, når de går inn i pubertet, så føler de at de er kommet på et tog som tar det til en stasjon hvor de ikke vil. Okay. Så de sitter der på pubertetstoget, og så tenker da Peggy Korn Ketnis og disse folka der nede, så tenker de, ja, men det går jo an å stoppe puberteten, for det gjør vi jo med pubertens prekox, eller tidlig pubertet. Så kanskje vi skal prøve det. Ok, så kan du fortelle litt, dette er jo ikke noe jeg er kjent med da. Hvor er det dette skjer? Er det et norsk problem dette, som vi har i dag? Ja, dette gjør det. Er dette noe som skjer i Norge i dag? Ja, det går jeg ut fra. Det har jeg i hvert fall gjort siden 1970-året, slutten av 70-året, tror jeg. Så har man stoppet pubertet for å forebygge kortvokstet. Er det noen som har lagt noen sterke følelser på det? Nei. Nei, men har jeg hørt om det, og har det vært et omfattende problem som... Men det samme medikamentet som brukes. Men i det øyeblikket man begynner å tukle med kjønn, så blir det rabalder. Og det, når man gjør det samme i forhold til kortvokstet, så blir det ikke rabalder. Når man gjør det i forhold til kjønn, så blir det rabalder. Når en person, etter mange år i England, sier at de skulle ikke gjort det, så stopper de Gud hjelp med hele behandlingen. Nei, men det er ikke bare en person. Jo, men det var en person. En person som en person. Fikk stengt ned Tavistock? Bell versus Tavistock. Bell er en person, og Tavistock er en institusjon. Mm. En eneste. Har du noen gang forestilt deg at hvis det kommer ut en dårlig Volvo, så kaller de inn akkurat det der for å fikse det igjen, men de stopper ikke produksjonen av Volvo. De stopper ikke operasjoner av prostatakjertel. De stopper ikke med å fjerne brystet. De stopper ikke. De har ikke stoppet med å skrive resept på penicillin heller. Men det er en god del mennesker som har dødd av det. Ja da, og selvfølgelig er jeg jo enig at det skal ikke være sånn at en person skal kunne ha så masse makt. Men nå er ikke det kun det snakker om heller. Men det var sånn det var i England.
Ja, men det ikke kun det snakk om heller. Du har jo også eksperter og fagfolk som advarer, sant? Ja, folk som jobber med det og sier at... Ja, men så er det om de er eksperter. Det er ingen utdanning på dette, på noe større universitet eller høyskole i Norge, ikke i Sverige, ikke noe sted. Jeg har forelest en dag, jeg har holdt en seksologidag to ganger for to grupper norske leger i psykiatrispesialisering. Ok? Ok. Tilsammen 72. Det er ikke noe stor enn, men det er en interessant kvalitativ, liten kvalitativ undersøkelse. Mm. Begge de grupperne fikk samme spørsmål. To spørsmål. Men det andre kommer av det første. Jeg spurte. Okay. Er det noen av dere som i deres lange utdanninger og erfaring, for der du jobbet som lege en stund, er det noen av dere som har lært noe om kjønn og seksualitet? Ja. Mm-hmm. Er du spent på svaret? Ja, nei. For all del opplys meg. Det var en som hadde to timer. Ok. De andre, nil. Ok. Betyr ingenting. Så spurte jeg, mitt neste spørsmål var, er det noen av dere her som tror at kjønn og seksualitet er av betydning for psykisk helse? Det trodde alle. Ok, men hva du legger i det spørsmålet da? Hva du mener med det? Jeg legger det at, du, for jeg spurte deg, hvem er ekspertene? Mm. Og det er ikke psykiaterne, og det er ikke de som har pediatrisk utdanning, eller neurologisk utdanning, eller hva de nå måtte ha, de som er på Rikshospitalet. Ekspertene er de som har gått inn i denne problemstillingen, og jobbet med det mange, mange år, og vært på tallrike kongresser, hvor vi har møtt de folkene som har jobbet med dette i tallrike år, og som har sett hva står vi overfor av utfordringer, som har vært opptatt av bivirkninger, som har vært opptatt av angring, som har vært opptatt av alt dette her i 37 år for min del. Ja. Og så kommer det inn noen. En av overlegene på Rikshospitalet møtte jeg i 2018. Mm. Ja, ok, så er det 4 år siden, men det var i 2018. Ja. Og han var nå en flørt, så, okay. Så vi kom til å spise lunsj sammen. Okay. Og så sier jeg da, han var forresten, han heter Abdullah Mohammed, heter han. Så sier du, Abdullah, hva slags doktor er du? Mm. Og da, ja, mens vi spiste poteter. I alle fall, så spurte jeg om det, og så sier han, ja, han er nevrolog. Ja. Og så sier han, nevrolog? Kan du noe om dette da? Så sa han, nei. Når jeg ble overlegget på den avdelingen, så kunne jeg ingenting. Jeg visste knappest hva det var. Mm. Lærte jo noe om dette i pediatrien. Kanskje litt, jeg vet ikke. Men i alle fall ikke neurologi. Lærer psykiater noe? Nei, ingen lærer noen ting. Men da jeg var barn, jeg vokste opp i et... Men jeg må bare stoppe deg litt først og si at det finnes jo også... Jeg er sikker på at det finnes folk med lite kompetanse og lite erfaring, men masse. Det er jo også som folk som har masse erfaring, masse kompetanse, og sånn som jeg nevnt, folk som har jobbet i 10 år med dette her, og møtt hundrevis av sånne folk, som har andre meninger enn deg. Ja, men jeg måtte vite hvordan hun har jobbet. Jeg vil legge vekt på det hvis jeg mister litt mer. Det du har sagt til nå, det er alt for tynt for at jeg vil legge vekt på det. Ja, men du fordi selv også er jo kjent med andre folk kanskje som er uenig med deg. Men mange har jo jobbet med noe uten å jobbe ordentlig med det. Altså mange, og hun kan jo ha truffet 7-åringer, 8-åringer og sånt, og basere seg på det. Det får du ingenting ut av. For du må, og da er vi tilbake til seleksjonen. Så min mistanke, jeg kan ikke vite det, men min mistanke når jeg ser på all den øvrige kunnskap som finnes, det er at hun baserer dette på yngre, og at hun har veldig romslige inklusjonskriterier i den vitenskap, eller semivitenskap, eller pseudovitenskap, eller hva nå hen måtte drive. For det er så massivt, det er så massivt mye forskning på dette, som ikke passer med det. Så, okay. så og det er jo en annen forskning som våre, altså det er jo tilbøyelig å kalle de for fiendere, for dette gjør så jæklig vondt, det som skjer. Ja, men blir... er ikke den retorikken litt skummel å bruke? For at nei, for du... da må du skille igjen mellom intensjon og konsekvens. Ja, men igjen da, som du sa i sted, ja, du kan jo ikke vite intensjonene for folk. Nei, det kan du ikke vite. Sant, så... Nei,
Nej, kan inte det. Måste du då anta att folk vill hjälpa och så heller angripa dig för det de gör, just du menar det fel? Och så visa varför det är fel. Ett väldigt fast exempel, det är en från Kristelig Folkepartis ungdom som snackar om detta med en från AUF. Ingen av dem var väldigt, de var inte väldigt informerade på fältet, någon av dem vill jag säga. Okay. Men de hade högst forskjellig mening. Mm. Och det, och när jag hörte på han från Kristelig Folkeparti så säger jag att vi måste styrka Rikshospitalet, vi måste styrka de som är experterna där, för detta är ju så vanskligt och de har det ju så ont dessa folka att här måste vi bara göra det. Och så tänkte jag, vad är det detta lignar på? Det var ju ett tvivel om att meningen var god. Nej. Absolut inte. Mm. Men så tänkte jag, så skulle jag spisa middag på så datte ned i humor så sa detta här det hörtes akkurat ut sånn som jag hörte där gick på Frälsarmen som barn när de snackar om de stackars små i Hedningland ja. Det var en nedvurdering av disse menneskenes egen upplevelse som ikke ligner grisen men det var ikke intentionen men konsekvensen var det. Hvor mange ganger i ditt liv och i mitt liv har vi sagt ja men det var inte det vi mente. Nej. Men det var det som blev konsekvensen. Och all den motstånd som är ute nu som du då hittills har gjort dig till representant för gör denna befolkningen deprimerad. Man känner att man inte existerar, att man är fel och allt detta. Vilken effekt har det på ett menneske och leva i en kultur hvor vi har hvor den offentliga debatten diskuterar hvor vi vet vi finns eller ej. Nej men det vill jag säga fel. Det är ingen som benektar existensen. Ingen som benektar existensen då. Nej, men vi tar fel av vår existens. Är det det du säger? Vi har någon på universitetet ja, Stavanger som säger det. Folk kan ställa spörsmål vad är det som gör att folk har en könsidentitet som inte stämmer överens med anatomisk kön. Det vi vet en del om det och det sitter mellan öarna. Så man finner ut ting där. Okej, men ja, men ändå ja. Nu kan det ju hända att vi börjar gå lite i cirklar här, men nej, det är ju där folk i en andra läran då på den andra sidan tänker att lite där med social smittsamhet och osäkerhet i ungdomsåren har stor betydning. Och att det har så stor betydning att kanske flertal av de som uppsöker könsbekräftande behandling rätt och slett inte skulle ha det. Nej, men där vill vi ha tangre. Ja, och där finner vi ju. Vi finner ju angrarna. Och så är ju spörsmålet hur många av dem är det? Ja, mellan 1 och 2 procent och närmare 1 än 2. Men så tar du också... Och så är det det att de må delas i tre den gruppen. Så inte ordna ner på det. Ja, men vi ska ju snacka. Ja, jag syns det var artigt. Det är fint. För det du må bara erkänna det att det är en väldigt liten procent. Nej, jag vet inte om jag känner det för att jag har inte sett överbevisande statistik eller forskning som visar att det är 1-2%. Ja, det har du inte sett gott nog. Okej, då vill jag väldigt gärna se det. För visst du kan ja, men det kan visa mig hämta det fram. Du måste bara söka på det. Ja, vi tränger ta det här och nu. Kan ta det transition regret. Jag söker på det som cirka var tredje månad så söker jag på. Okej. Ja, nej alltså jag personligen alltså jag har letat. Jag har engagerat mig flitigt länge. Jag kan inte säga att jag har funnit överbevisande forskning som sagt det kunde 1-2% sångra. Det är det som du finner forskning på. Så fant vi jag kan justera det lite för det blev gjort en stor studie i jag tror det är 2022 kanske 2021 jag är lite osäker på men det är i alla fall väldigt färskt och det var väl jag tror det var nu måste du bara nu må jag stött med på hukommelsen jag har inte den for, eller den artikeln föran men det man så då för det var väldigt många som hade fått könsbekräftande behandling. Alltså de hade sökt om att få en bekräftelse på att det var eller att det är det det är och önskat kroppsjusterande behandling. Och det var i USA, jag kan inte helt huska inklusionskriterierna men det var i alla fall en studie jag la vekt på. För det nog fanns så många och av de och de hade de fyllt över tid. För nu har jag så vitt snackat om detta med att man gör något och så man den måten att lage vitskap på, det går tillbaka och se hur det virket. Okay? Och ju längre, alltså ju mer longitudinellt en sån studie är, desto mer lär man. Så att Bell
versus Travestock, hvis vi hadde spurt etter 3 år, så ville ikke det vært en angre. Nei, ja, ikke sant? Så, og hvor tror du kanskje vi kan være om 20-30 år? Ja, tror du det, vi har flere angrere da? Ja, det kan tenkes. Ja. Ja. Sånn, så men da måtte vi ha gode holdepunkter for at det gikk mye bedre, i alle fall i løpet av kort tid, med de vi nekter. Det klart det kan vise seg det. Vi behandlet jo magesårssykdom først med fiskeboller og melk, og så skapte det noe som heter milk alkali syndrom, og så behandlet vi det med noen andre greier, det var for dette var noe mange hadde. Og så nesten fra dag til annen, så finner du ut at det noe som heter helicobacter, en bakterie. Mm. Og når man da begynte å ta liv av den, så forsvant jo nesten den sykdom. Men vi kan ikke vite det. Nei, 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 men altså, det, sant, det, altså, det vil jo jeg gjerne at dere som har jobbet masse med dette her, ja, skal prøve å ta et sånt educated guess, jeg vet ikke hva vi skal kalle det på norsk, sånn at dere bruker erfaringer dere, og så ja, bruker dere magefølelsen til å prøve å få en forståelse av hva som kan skje i fremtiden. Og da lurer jeg litt på, jeg kan jo spørre deg, hvor mange er det som kommer til å si at de har angret på å ha tatt hormoner og behandling om 20 år? Hva tror du vil være det tallet? Jeg tror vi fremdeles er på veldig lave prosent. Du tror det om 20-30 år? Ja, men det er okay, større antall. Mm, ja, du tror det vil øke? Ja, du, nødvendigvis jo flere som får behandling. Mm. Men prosentvis? Prosentvis omtrent det samme. Det omtrent det samme som i dag? Ja. Ok, så du tror ikke det vil være en økning prosentvis av angre da? Nei, jeg har ikke sett noen tendens til det. Men nei, men hva tror du vil skje i fremtiden? Selvfølgelig så tror jeg at det vil holde seg omtrent som det er. Ok. Kan jeg få lov til å vende tilbake til hjernen vår? Selvfølgelig. Mm-hmm. Hvis jeg spurte deg, er du sikker på at du er mann? Mm. Hva vil du svare da? Nei, jeg er jo veldig sikker på at jeg er mann. Både anatomisk og biologisk, så jeg, det er ingen avvik der for så vidt. Og med tanke på kjønnsidentitet, så er vel jeg sikkert så mannlig som man kan bli, tror jeg da. Altså jeg vil tippe at jeg er... Men hvordan vet du det? Nei, det er jo basert på mine egne tanker og syn på meg selv og hva jeg er komfortabel med. Ja, det som går sant? Foregår inn i hodet ditt på en måte. Ja. Og som er ja, godt støttet av det du har mellom beina. Ja, det er jo for så vidt det. Ja, det vil jeg jo si. Det er jo en bekreftelse der. Ja. Ja. Mm. Noen sier at det vet jeg bare. Vil noen svare på det spørsmålet? Det er sånn ja, enkelt. Det vet jeg bare. Ja. Ja. Mm. Ok. Jeg vet bare at jeg ikke er det. Ja, ok. Og hva er det som diskvalifiserer min oppfatning? Nei, altså, den er ikke basert på noe annet enn din. Nei, og det er, helt, men, og det er ingenting galt med å ha en kjønnsidentitet som ikke stemmer overens med anatomisk og biologisk kjønn. Det, nei, jeg tviler ikke på... Jeg har prøvd å fortelle deg at biologi er også det som foregår mellom ørene. Ja. Det er også biologi. Ja, så du må skille for planten din kjønn, ja, for kjønnsidentitet. Og så må ja, du erkjenne at det eneste vi vet om kjønnsidentitet, bakgrunnen for det, det er at det er i alle fall noe man ser forskjellig hos transpersoner mellom ørene som man ikke ser hos andre. Så det, mm, så det er gjort en god del faktisk sånn biologiske funn. Og mm, det passer godt. Hvis du nå hadde vært Wolfgang Amadeus Mozart, mm, okay, som lå der i en seng med blått teppe på et eller annet førklinikk, så vil du tro, hvis vi går tilbake til Wolfgang Amadeus fødsel, ja, vil du tro at det var noe i det sentralnervesystemet som kom til å slå ut som en alvorlig grad av musikalitet? Ja, altså, det er jo selvfølgelig sånn at en god musiker må jo ha de fysiske verktøyene på plass for å kunne gjøre det. Men så selvfølgelig også er det jo sånn at bruker du 1000 timer på å spille piano eller hva enn det, så blir du bedre. Så det er jo selvfølgelig en sammensetning av den biologien, og det kortet du har fått utdelt, og hva du kan gjøre med det kortet, ja, og hvordan du blir formet ja, av miljøet. Går det an å kalle de kortene for talent? Ja, akkurat når det kommer til musikk og sånn, så vet jeg hvor masse kortene dine har å si. Men la oss for eksempel se på en basketballspiller. Ja. Det er jo veldig høye, ofte. Ja. Sant? Det er jo et talent. Ja, sant, det er jo et talent. Ja. At man er høy i seg selv, ja, ser jo ut som det er en ganske god forutsetning. Ja, det er et innmari godt talent sant? Å ha i forhold til å ja, komme opp i den kurven. Ja.
Jeg er ikke oppe i det, men du ser. Nei, ja, jeg skjønner hva du mener. Ja. Så ja, absolutt. Der er det jo... Og så vil det jo variere da, fra sport til sport og aktivitet til aktivitet. Hvor masse har biologien din å si? Ja. Og hvor masse har det å bety, hvor masse du øver, eller hva miljø du vekst opp i, yes. Hvor streng pappa var, og så videre. Ja. For hvis vi nå hadde tatt Wolfgang Amadeus, for eksempel, mm. og så bytte han ut med en annen unge, som flyttet hjem i den samme familien, og fikk det samme oppdragelsen, tror du at det ville blitt så god musikk ut av det? Veldig godt spørsmål, og det er vanskelig å si. For akkurat med musikk så kan jeg ikke si at jeg vet hvor masse det har å si om du er født et geni eller ikke. Jeg tror nok det at... Altså, jeg er jo veldig opptatt av dette der med biologi og sosiale innflytelser og sånn. Og jeg tror at biologi har veldig masse å si. Ja. Der meningsmotstanderne mine kan være uenige. Mm. For eksempel hvis man ser på denne kjønnsdebatten da, om, i arbeidslivet. Jeg insisterer jo på at kjønnsforskjeller, biologiske kjønnsforskjeller, som er inne i hodet, sånn som du har nevnt, har masse å si for hvorfor kvinner går til sosialyrket. De liker å jobbe i utdanning og helse, fordi de liker å jobbe med folk. Mens menn, vi er jo ikke bare... Vi har jo ikke bare baller og pikk, eller breide skuldre. Vi er jo også ulike inn i hodet, og de ulikhetene er at vi er mer interessert i å jobbe med ting og teori. Det er derfor det er så mange mannlige ingeniører, og derfor det er så mange menn som er aggressive og pågående, og vil forhandle om lønn, og så ta risiko og starte bedrifter, og så videre. Men så er det jo også da, meningsmotstandere som mener at de kjønnsforskjellene vi ser i arbeidslivet, har med sosial innflytelse å gjøre. Så det er jo litt interessant at vi er uenige der. Men så kommer vi til andre problematikker, sånn som transproblematikken. Ja. Der er det andre veien rundt. Der insisterer de på at det er medfødt og at det er biologisk, og der tenker jeg at nei, men det er jo... Men det er jo bare begynnelsen. Ja, og der mener jeg at det kun er medfødt og at det er biologisk. Nei, det tror jeg slett ikke. Nei. Det er jo folk som mener det da. Nå er jo det... Jeg vil jo veldig gjerne vite hvor stor grad du mener at altså, miljø jeg er en essensialistisk konstruksjonist. Ok. Forklar gjerne. Ja. Tusen takk. Jeg må bare omforlades. Det er jo fint. Det er ulempen med å ha leppestift noen ganger. Og la oss bruke Wolfgang Amadeus, for da er vi et litt nøytralt område, og de fleste vet hvem det er. Så det jeg tror, og som jeg synes er svært gode holdepunkter for å mene, det er at Wolfgang kommer til verden med en god del talent. Men de talentene, de ville fått et helt annet utfall hvis den samme personen var født i Tibet. Kan godt være at det ville blitt musikk ut av det også, det ville jeg slett ikke se bort ifra, men helt annen musikk. Så han kommer da med sine talent inn i noen viennaanske konstruksjoner. Som heter spinett, som heter noteark, og som heter folk jobber med musikk, som heter musikklærere, alt dette her. Slik at han på en måte så går han med sine talent inn i det kulturelle supermarkedet. Og der finner han mye som hans talent passer med. Hurra på jorda. Og så får vi liksom tryllefløyten. Og hvis du tenker at hvis vi nå tenkte at vi ville ikke ha denne jævla musikken omkring oss hele tiden, la oss få de vekk. Så kunne man jo prøve å få det talentet ut av Wolfgang da. For han til å holde på med noe fornuftig. Sant? Lakke biler eller et eller annet. Sånne greier. Ja, undertrykke undertrykket biologien hans. Heldigvis har ikke det gjort, men vi kan i hvert fall forestille oss at det ville ikke gå så greit. At Wolfgang hele tiden vil liksom dras mot disse spinettene og ha liten dradning til det der bilakkeriet. Liksom. Så hvis vi beholder det, for det som er veldig typisk for talent, det er at er de store, så lar de seg ikke undertrykke. Småtalent kan la seg undertrykke, men store, viktige talent la seg ikke undertrykke. Okay. Det å oppleve seg mellom ørene som en type kjønn, synes med alt vi vet i dag til å være knyttet til hvordan hjernen vår er skrudd sammen.
Okay. Og hvis den skrudd sammen på en spesiell måte, så kan man ha talent for trans. Okay? Ja. Og det jo gjort tallrike forsøk på å behandle bort det talentet hos de som viser seg å ha det når de kommer til 12-13 års alderen. Mm. Før det så skal vi være romslige, men da gjør vi jo ikke noe heller. Så de som på en måte beholder det talentet helt tydelig, det ingen som har klart å behandle det bort. Nei, og det jo, jeg tror ikke det noen, og jeg må jo bare understreke en ting her. Folk som litt konservative da, i tilnærmingen til transproblematikken, ja. Jeg tror samtlige av dem vil kunne innrømme det at om det viser seg at egenskapene og biologien er årsaken til at en person trans, mm. og at de ikke har noe med sosial innflytelse her, så det ingen som har lyst til å undertrykke det. Det ingen som har lyst til å plage folk. Nei, det tror ikke jeg på. Jo, jeg tror ikke folk er ute. Vi har en psykolog oppe i Kristiansund som sier at det viktig å lære disse barna å bli tilfreds i den koppen de har. Så, ja. Men det er jo... Men det ingen som det har klart fordi... å lære de barna det. Nei, men det er jo greit nok at man vil at det skal være tilfreds i kroppen sin. Men det er jo det som er tingen da. Han tror jo ikke det at den gutten er født med en tilstand som er genetisk, som gjør at han har lyst å bekrefte en kvinnelig kjønnsidentitet. Altså, folk som er konservative tror ikke at det er medfødt. Vi tror ikke at det er et talent som er Mozart. Hvis det er ervervet, hvorfor er det da ingen som klarer å behandle det bort? For det har de gjort masse forsøk på. Mange psykologer og psykiater, jeg vet ikke hva, akkurat som man gjorde med homoseksualitet og lesbiske, særlig homo, for de forstyrrer mye mer. Det ble gitt hormoner, det ble... Men jeg vil ikke sammenligne dette med homofili, for at det, og det jeg tenker her, nei, er at... Nei, det vil du selvfølgelig ikke, for da blir det vanskelig for deg. Men ja, hvis du da tillater oss å gjøre det, og hvis, men hvis det hadde vist seg at det var det samme som homofili, da hadde jeg sagt, helt greit, ja, men, skift kjønn, for all del. Men så viser det jo seg at det jo ikke det samme som homofili. Men det en god del som ikke visste at de var homo når de var 12, men som kjempehomo når de 36. Og det jo en god del som var homo når de var 12, og som ble hetero når de 36. Det ikke noen ting av dette som, hvor du ikke har, som ikke fluktuerer på noen måte. Ingenting gjør det. Altså, okay, men og igjen, Mozart har laget annet musikk i Tibet, så ikke gå med sånn tøv. Det som det viktige med talent, det at det lar seg ikke behandle bort. Men i den enkeltes utvikling, så kan det utvikle seg til å være for eksempel mindre todelt. Ja, men det vi ser da, noen eksperter sier, det at man trenger ikke å behandle folk, eller prøve å fikse en kjønnsidentitet som ikke samsvarer med biologisk kjønn. Altså det man det de sier da. Kan du ikke slutte med det? La meg fullføre. Nei, men du må ikke si, da må jo, du si som ikke vil... passer med kjønnsorganene. Ja, okay. Lærer jo ingenting. Nei, men beklager hvis jeg får begrepet. Sitter du med som er professor og alt mulig, og så lærer du pina, det nesten ikke noe. Nei, men ok. Det er jo et nederlag. Ja, så jeg kan godt innrømme at jeg klarer ikke helt å holde tritt med alle disse begrepene, og det kan gå litt i sur, sant? Ja. Men du skjønner hva jeg mener, så la oss ikke henge oss opp i semantikken her. Det de ser da, på den litt konservative siden, det gjør at man vil heller bare la deg være i fred. Ikke blande deg inn. Du har ikke lyst til å prøve å fikse folk som har en... som ikke er tilfreds med sitt nå kommer jeg til å bruke feil begreper igjen da, men sitt biologiske kjønn da, eller hva enn du kaller det, folk som ikke er tilfreds med kroppen sin, for det bekrefter dem ikke, kan vi si. La oss si det. Det folk vil gjøre, det er ikke å blande seg inn og prøve å fikse folk som kjenner på sånne følelser. Det folk vil gjøre, det er å bare la deg være i fred, for at det ser ut til at hvis du bare lar deg komme seg gjennom puberteten som vi mennesker alltid har gjort, så vil du komme ut i andre enden i slutten av 10-årene, tidlig 20-årene, og kjenner at det var kanskje ikke noe galt med deg allikevel, og at det var helt naturlig å ha litt negative følelser, og at over tid så går det bort. Så det ingen som har lyst her å blande seg inn og gi elektrosjokkterapi eller noe av dette tullet der. For det vet jo vi at det funker ikke, og det ingen som er interessert i å bruke det. Sant? Det jo forferdelige greier. Folk vil bare la deg være i fred, for at det er vanlig det er i ungdomsårene. Det er jo veldig mange som har blitt latt være i fred. Før man iverksatte eller brukte dette med, og du skjønner, jeg ikke sånn superbegeistret for pubertetsstopp, men det en helt annen grunn enn det vi har vært inne på til nå. Helt annen grunn til det. Men så før det kom inn i bildet,
så var det jo veldig mange som fikk ingenting. Men man så at det endret, altså det endret ikke oppfatning. Det er en som heter Domenico de Segli som har skrevet om det, og man skrev om det altså før, i før pubertetsstoppens tid, på en måte. Mm. Og det man så da, eller som jeg også har vært sett med tallrike ganger, det at hvis du fortsetter å oppleve deg som noe annet kjønn enn det du ble tildelt med fødselen, et lite stykke inn i tenåra, så slutter du ikke med det. Det var tommelfingerregelen, det var en observatorisk tommelfingerregel før pubertetsstoppen kom. I Sverige så gjorde jeg en undersøkelse, som jeg finner ikke den referansen, så jeg beklager det, men jeg vet at den finnes. Okay. De gjorde en undersøkelse med hvor de klarte å spore opp, jeg kan ikke huske antallet, men det var i hvert fall noe sånn som 75-80 mennesker, tror jeg, som de i sin tid hadde avvist. Og ikke gitt noe tilbud om kroppsjusterende behandling. Mm. Alle var trans fremdeles. De hadde funnet andre løsninger. De hadde importert østrogener og testosteroner fra utlandet, sånn som vi nå ser en økning av. Mm. Hva gjør mine klienter som nå har mistet meg fra dag til annen? Mm. De får piller, sprøyter fra Brasil. Kan du ta mikrofonen litt nærmere? De får kjøpe sine greier i utlandet. Mm. Med mye mindre kontroll, mye mindre trygghet for at de får det de skal få. Ingen som kan monitorere det. Det vil si følge med på blodprøver og sånn. Er det noe her som vi ikke ønsker? Det forekommer jo. Mm. Det er jo det som skjer. Altså, ja. Du har en bølge av mennesker, hvorav noen kommer til å endre oppfatning, det vi enige om. Jeg tror ikke det blir fler. Ok, ja. Prosentvis, men ja. Det er klart, vi kan bare tro om fremtiden. Ja, ikke sant? Altså, det er nok vi sikkert, kan ikke vite. Ja, sant. Men det, er jo men det skal jo en veldig, veldig stor forandring til før vi kommer opp i noen prosenter som virkelig ryster oss. Jeg ble ikke ferdig med den amerikanske, for den hadde en høyere prosent. Mm. Og der var det nemlig 7% av de som inngikk i den undersøkelsen, som ikke fortsatte i samme spor. 3,5% av de 7%, altså halvparten av de 7%, de bare justerte sin transoppfatning. Type går fra jeg er jente til at jeg ikke binær. Men det var 3,5% i den undersøkelsen som vendte tilbake til fødselskjønnet. Så det den høyeste prosenten jeg har sett, mens andre store undersøkelser har lave prosenter. Derfor jeg sier et sted mellom 1 og 2 hvis du ganger det opp da. Okay. Så jeg vil ikke bli overrasket hvis den prosenten går litt opp. Det vil jeg ikke være. Men igjen, husk. Men hvorfor, det er mange hvorfor? Grunner til at man angrer. Det ja. Er ikke bare det at man tok feil av seg selv. Man mistet familie, man mistet menighet, man mistet kultur. Det er de telles ikke med. Så okay. Vi skal snakke om... Men jeg vil spørre litt om det, hvis jeg kan. Før vi går videre også. For at jeg er jo av den oppfatningen at Norge er et ekstremt... Eller egentlig mange vestlige land. Norge, Sverige, kanskje litt mindre USA. Men Norge, Sverige, skandinaviske land, vi er ekstremt tolerante land. Hvis du har et barn som kommer ut som trans, eller som kommer ut som homofil, så... Er min oppfatning den at foreldre og familie blir ikke sinte eller hatefulle eller interessert i å støte ut. Det kan hende noen blir litt pushet tilbake igjen, og det må jo være lov. Det skjer nesten bestandig. Mener du det? Ja. Men det er de som oppsøker deg. De opplever at det skjer bestandig. Ja, de forteller jo om det. Okay. For det at foreldrene har jo gjort tallrike forsøk på å si, ja, men gutten min, du har jo så tiss og utover tiss alt mulig. Se på det. Hjelper ingenting. Det er jo ingen som kommer rett ut av luftet her. Men kan jeg få lov til å spole litt tilbake? Ja, ja. Og så spørre deg, hva heter du? Det burde jeg vite. Ja. Stig Even, lille støl. Stig Even? Bruker du begge navnene? Nei, bare Stig. Ja, så her er du Stig. Ja. Tolererer du meg? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Vet du hva? Piss on you. Ok. Jeg vil ikke tolereres. Hvorfor det? Fordi at det bare gir ære til deg. Jeg blir jo bare en som blir tolerert. Okay. Kjøss med bag. Ok.
Og dette synes jeg som, skjønner kanskje det, at den som tolererer gir ære til seg selv og får kanskje ære av de omkring, men den som blir tolerert jo allerede diskvalifisert i større eller mindre grad til å bli noen man tåler. Vi bruker ordet toleranse i forhold til alkohol. Hva din toleranse for alkohol? Hva din toleranse for kulle? Hva din toleranse for ting og tang? Det burde staves med også. Og nå berører vi noe som kjempekulturelt viktig, og det at vi har for oss en gruppe som må tolereres. Og de som tolererer oss, det cis-verden, som aldri har opplevd kjønnsinkongruens. Som ikke har mulighet til selv å kjenne hvordan dette oppleves. Jeg kan ikke vite hvordan en annen transperson opplever sin inkongruens, men jeg kan kjenne igjen smerten. Ja. Akkurat som jeg kan kjenne igjen smerten ved et håndledsbrudd og sånne ting, for jeg også bruker noe. Så det jo et poeng i dette her, det at det gjenkjennelsen og evnen til å forstå, og evnen til å forstå at det å tolerere ingen dyd. Det ikke en dyd. Du mener det en udyd? Definitivt. Okay. Men jeg tror ikke mange tenker på det. Jeg tror du absolutt god tro når du smiler og sier at selvfølgelig tolererer jeg deg. Og ja. Jeg vet at jeg lurte deg inn i en felle. Nei, men jeg føler ikke meg lurt. Men jeg skjønner ikke... jeg vil ikke tåles. Nei, men altså, jeg tror du... Nå, altså, man må jo først bli enig om hva man mener med ord før man bruker deg. Og jeg tror kanskje du mener noe litt annet enn hva jeg... Nei, jeg har bare tenkt over det, og det hadde ikke... Okay, jeg har veldig mange ganger gjort akkurat det jeg gjorde nå, jeg beklager, men jeg tror jeg hørte det før faktisk på YouTube. Prøvd, ja, jeg tror det, for jeg har sagt det mange ganger. Ja. Nei, så jeg ikke på jakt etter toleransen, jeg på jakt etter selvfølgeligheten. Ja, men sant, og selvfølgelig er det noen som er som meg. Ja, men for meg er det en selvfølgelighet å tolerere deg, på samme måte som jeg tolererer folk som heterofile. Jeg er ikke... Heterofile, det trenger ikke tolereres. Nei, men det trenger ikke tolereres dette her, eller? Altså, nei, det bare en selvfølgelig. Det like selvfølgelig at du føler deg som mann, som det at jeg ikke føler meg som mann. Det akkurat like, ja, og alt resultat. Men hvorfor mener du at det en udyd for meg å tolerere deg? Nei, for det at det gir bare ære til deg. Nei, jeg ikke interessert i noe ære. Nei, men du må bare tenke over det. Nå går du bare i forsvar på det, men ta det med deg hjem. Ja, men jeg nysgjerrig på det, for at jeg skjønner ikke hva du mener når du sier at det en udyd. Vi sier at vi tolererer sånne folk. Vi tolererer folk som flytter til Norge. Vi tolererer. Og jeg er ikke i tvil om at det godt ment. Men når man liksom tenker inn, hva betyr egentlig det? Jo, det betyr å tåle. Det er jo leksikalsk på det. Mhm. Altså å utholde eller tåle, det er å tolerere. Og så tenker jeg at da er det allerede noen ganger så går jeg seg selv og tenker hvilke ord er det jeg bruker? Jo, jeg er en tolerant person. Hvis folk sier at det er en tolerant person, så vil jeg gjerne si at de løfter litt på seg. Så er vi bare bort det begrepet, og også bevisstgjøre cis-verden, som jeg tror nå sier, det kan godt være at du er homo for alt jeg vet, men du er cis likevel. Jeg vil bare gjøre den oppmerksom på hvordan den degraderer i sin måte å snakke på. Ok, jeg tror jeg skjønner hva du mener. Og jeg liker ikke å bli degradert. Nei, og jeg vil spørre da, om jeg har skjønt riktig. Ja. Det er selve handlingen i å si at jeg tolererer deg i seg selv som er problemet. Det er ikke toleransen som er problemet, kanskje, men det er handlingen i å prøve å påberope seg. Det er rett og slett ordbruken som blir feil. For det, at, det er nok å si at, ja, men selvfølgelig finnes det folk som deg. Det tror jeg du ville si. Jeg vet ikke om jeg ville sagt det. For at det er ikke, hvorfor ikke jeg selvfølgelig for deg, da? Nei, altså, hvis jeg ikke hadde kjent deg, eller hvis jeg ikke hadde visst om det, eller sett det selv, så ville ikke det vært en selvfølge for meg at det fanns folk som hadde kjønnsdysfori. Jeg har ikke kjønnsdysfori. Ok, hva du vil kalle det selv da? Nei, jeg har ikke dysfori hverken foran eller bak. Hva for noe? Jeg har ikke dysfori hverken foran eller bak. Nei, ok. Det er jo ikke det. Nei, men ok, du har en kjønnsidentitet. Men jeg har justert kroppen min. Jeg har hatt kroppsdelsdysfori. Okay. Ordene er viktige. Ja. Jeg har aldri hatt dysfori i forhold til min kjønnsopplevelse. Men jeg har hatt dysfori i forhold til en del av kroppen min som jeg synes passer dårlig med den identiteten jeg har, så det har jeg justert. Og da har jeg ikke dysfori med. Og du kan si at hele hensikten med behandling, det er jo å
eliminere, i beste fall eliminere, og i alle fall betydelig redusere kroppsdelsdysforien. Ok. Det poenget. Ja. Og hos noen så det ikke så mye som skal til. Mm. Det litt grann. Ja. Det kan være kirurgisk, det kan være hormonelt, kan være litt av begge deler, veldig forskjellig. Ja. Men igjen så det jo veldig mange som tror at det at man trans eller opplever kjønnsinkongruens, at det betyr at man skal opereres både her og både der. Nei, det trenger man ikke. Mm. Noen trenger det, men mange trenger det ikke. Okay. Og nå sitter du faktisk overfor et menneske som på ingen måte på jakt etter at alle skal endre tissen sin. Neida, selvfølgelig. Men det er på jakt etter å få tak i hva er det du ønsker, du som sitter der. Mm. Jeg har allerede sagt til deg at da er det Stig som er ditt navn i dette rommet. Mm. For jeg spurte om det. Ja. Og det er noen som kaller meg for Espen. Mm. Det er noen som kaller meg for han. Og det er ikke sikkert de gjør det for å plage meg. Men hvis de sier han, Nei. Så spør jeg, hvorfor snakker du til pikken min? Kan du ikke snakke til meg? Ja, men. Jo, men jeg bare prøver å si noe om hvilket språk de forskjellige grupperne opererer med her. Men jeg tror folk har litt ulike forhold til språk da. For at ordet han for meg, jeg kaller ikke deg han. Altså, hvis jeg skal bruke ordet, vil jeg se som en fornærmelse, hvis du regner det som et oppvakt menneske. Ok, men tilbake litt igjen til det jeg spurte om i sted da. Er ikke det mulig å på en måte forholde seg til å akseptere sitt biologiske og anatomiske kjønn samtidig som man har en annen kjønnsidentitet? For eksempel, jeg har en annen biologi mellom ørene enn det som man vanligvis har hvis man har utover tiss. Men det er tydelig at det glir ikke inn. Du får ikke tak i det. Nei, men du altså, kommer tilbake til dette biologiske kjønnet, men det er bare forplantningskjønn. Og det er det to av når det gjelder mennesker. Og så har vi mennesker gjort noe forferdelig rart, og en av de store synderne her, det Aristoteles. Ok. Nei. Så hvis du følger den der tokjønnshistorien, så kommer du tilbake til Aristoteles. Okay. Og han sa, mennesket kommer i to utgaver, menn først, og kvinner som nummer to. Det er helt tydelig hos Aristoteles, og bare tro meg på det. Mm. Men parallelt med Aristoteles, så var det faktisk noen som mente noe annet. Ok. Skal jeg fortelle deg litt om det? Yes, det er spennende. Jo. Ja, jeg synes det er dritspennende. Ja. Jo, de var opptatt av på den tiden så var man jo i store deler av vår del av verden på en måte opptatt av Bibelen. Ja. Den ble skrevet mellom 1200 før og 200 før Kristi fødsel. Mm. Hvis vi opererer med Kristi fødsel, det kan vi gjøre for letthets skyld. Ja. Så det var jo et veldig, veldig viktig filosofisk dokument. Det var jo Gamle Testamentet. Mm. Og så var det andre skrifter selvfølgelig fra andre kanter, men nå skal vi holde oss litt i vår kulturkrets på en måte. Og når man filosofene gikk inn i det, så ble de da opptatt av skapelsesberetningen, og det to av de. Det ene i første morsbok, og så er det vel en, jeg tror den står i andre morsbok, jeg er ikke så veldig bibelkyndig, men jeg bare vet hva som står der. Mm. Og i den vi hører mest om, det var at Gud skapte Eva av ribbenet til Adam. Mm. Men i den andre så står det at det første Gud skapte, det var menneske. Og menneske ble kalt Adam. Og Adam levde veldig, veldig lenge i Edens hage og fikk i oppgave å sette navn på alt som fløy over himmelen, under himmelen heter det vel, alt som vokste på jorden, alt som svømte i havet. Og etter at Adam hadde holdt på med det sikkert i umyndelige tider, et år er som tusen år, og tusen som et år ser visst nok ut, så fant Gud ut at Adam trengte en kompanjong, altså en likesinnet på en måte. Ja. Og da tok Gud en side av Adam, og så skapte Gud Eva av det. Mm. Den andre retningen i filosofien her ser på Adam som den første eller den primale androgyn. At Adam var både mann og kvinne, eller ingen av delene, skapte Guds bilde. Mm. Jeg skal ikke si hva jeg tror på, for jeg er bare opptatt av, tenkemåtene her. Mm. Så på den ene siden så har du da Aristoteles, som deler det absolutt, og demoniserer i grunn mest av det andre.
Og på den andre siden så har du da tenkere som synes at Adam som androgyn, eller som mann og kvinne, eller ingen av delene, det ypperste Gud har skapt, for Adam blir skapt I Guds bilde. Mm. Og da blir plutselig ikke Gud en som må stå og tisse for dette. eller han, eller henne, eller hun, eller whatever. Mm. Men blir en mye mer omfattende entitet på en måte. Ja. Og de to sporene, det aristoteliske og det som går på denne skapelsen, de kan du følge. Og den der aristotelesretningen har jo sendt oss, som meg, I gasskamre, diskriminert oss. Det var I vår undersøkelse fra Universitetet I Agder fra 2018, så var det 67% av de som hadde svart, og det var over 500 som svarte på vårt spørreskjema, 67% hadde følt seg diskriminert I helsevesenet. Mm. Det mange. Ja, men... Og på hvilken bakgrunn altså, da? Jo, på bakgrunn av denne linjen, den aristoteliske linjen, okay. Fordi at man klarer ikke å ta inn, man klarer ikke å skjønne, man klarer ikke å gripe at noen har en identitetsopplevelse som så sterk at for først så lar den seg ikke behandle bort, det har ingen fått til. Mm. Og for det andre så krever den rett som det å justere kroppen slik at kroppen passer med identiteten. Ja, men det blir jo litt feil å trekke sånne paralleller som si til gasskammeret. Ja, jeg synes det blir... Jo, men vi ble sendt dit. Homoseksuelle ble sendt, transer ble sendt dit. Det jo selvfølgelig en ekstrem utgave. Jeg tror ikke at noen I Norge ønsker å sende noen I gasskammeret, men det noe med å se hva blir konsekvensen av ja. Å diskvalifisere noen mennesker for det ja. De selv opplever å være. Ja. Det skummelt. Men, altså, å diskvalifisere, altså, å stille spørsmål ved rundt hvordan det har forekommet, og hvordan man best håndterer det, altså, jeg føler at det må være legitimt at folk har ulike meninger der, og at det kamper på begge sider som ikke klarer helt å bli enige. Men det å trekke parallellene til gasskammer og sånn, da antyder man at det en eller annen form for hat eller ja. Nedlatende ja, ja. Syn på transpersoner, at det en transfobi ja, ja. Som ikke nødvendigvis der hos deg som sliter med å forstå og navigere ja. Problemstillingen. Ja, ja. Og det synes jeg må være helt legitimt, for det vanskelig. Altså, det har jo for så vidt ikke vært noen debatt rundt mannen og kvinner, for at det kanskje ikke behov for det på samme måte som det med transpersoner. Jeg har jo snakket med en sånn, et sted mellom 1500 og 2000 som har hatt disse talentene, slik at det jo solid grunnlag for å mene noe, også utifra bare det. Mm. For det jo noen som ikke skjønner at det også empiri, det at det man begynte å systematisere I 60-årene, det gjør vi fremdeles, altså I 1960-årene. Det begynte I 20-årene, for da kom hormonene inn I bildet. Mm. Så ble det mer systematisert av Harry Benjamin I tidlig 60-årene. Og så kom dette møtet I 1969, hvor det ble psykiatri. Så du kan liksom følge disse sporene. Sånn har det vært. Og det ingen av de som har vært behandlere I dette feltet som har kommet til at dette var ikke noe lurt. Hun finske dama måtte vite mer om for å tenke hva slags rare erfaring hun har gjort. For at noen skal kunne ha en berettiget mening om meg og mitt folks rett til å føle hva vi vil og ha behov for det vi har behov for, så skal de ha snakket horisontalt og respektfullt med I hvert fall 100 av oss. Har de gjort det på Rikshospitalet? Nei! Jo, men du sa jo I starten at det var to ulike sider som kunne være veldig uenige. Men, og det jo folk på den andre siden som mener noe annet enn deg. De mener noe annet, men de har ikke snakket horisontalt og respektfullt med minst 100. Jo, altså, du må jo kunne innrømme det at det finnes folk som har erfaringer med trans... Mener du virkelig at det ikke noen som kvalifisert til å mene noe på feltet? Ikke på Rikshospitalet. Ok, men det jo bare en instans. Det er jo de som... til som ekspert, og du burde heller være opptatt av hvorfor jeg mener at de ikke har til, for de har jo snakket med mange. Ja, men altså, transfenomenet jo ikke bare et norsk fenomen, så Rikshospitalet, det jo bare, det jo litt begrensende å kun snakke om deg. Okay. Sant? Men ingen av de som representerer dette, etter min mening, høyst følelsesstyrte synet som du også har representert til nå,
og som du sannsynligvis også vil representere når du går herfra, det tror jeg på. Så jeg tror litt om fremtiden akkurat der, men jeg vet ikke. Okay? Men min erbødige påstand, det at ingen av dem har snakket respektfullt og horisontalt med minst 100 personer med transtalent. Synes du det legitimt for meg å mene noe om problemstillingen, selv om jeg ikke har snakket med 100 transpersoner? Det legitimt, men jeg tror ikke på det. Ja, du mener jeg tar feil? Ja. Men det klart det legitimt, men ja. Du skal også være veldig varsom med hva du da bruker din skriver talefrihet til i Norge. Mm. For vi har nemlig talefrihet i dette landet. Ja. Og det kan du godt holde opp foran deg og si at ja, så det nesten ikke politisk lenger, det så akseptert at det vi har. Mm. Men hva du bruker den talefriheten til, det politisk. Og det kan ja. Få konsekvenser langt utover det du har klart å se, og som jeg har prøvd å klare å formidle til deg til nå. Mm. Det dreper. Du vil ja, ikke drepe, men, det vet jeg godt. Nei, jeg tror ja. Du breddfull av gode intensjoner i og for seg. Ja. Men det du gjør, det å slå folk under beltestedet i konsekvens, men ikke i motiv. Så derfor jeg sier jeg kan ikke vite dine motiver, men Nei. Jeg vet veldig mye om konsekvensen av det du gjør. Så du mener at det jeg har gjort her i dag å slå... Du har sparket meg under beltestedet flere ganger du, Synes i løpet av denne samtalen. Ja, okay. Det er når jeg blir litt hissig. Ja, ok. Nei, sånn. Jeg synes jo det beklagelig da, at du føler det. Jo, men det, så du kan godt si at ja, det var beklagelig, ja. Det var ikke det du hadde meint. Nei. Men det var sånn det virket. Ok. Og det også en viktig ting i livet, altså dette gjelder jo langt utover dette, det å se at det stor forskjell på intensjon og konsekvens. Ja. Derfor må vi så ofte si at det var ikke det jeg mente. Mm. Og så må vi beklage, sånn som du gjør nå. Det fint. Nei, jeg har ikke beklagd. Ja, du sa da beklager jeg det, sa du. Jeg synes det beklagelig at du føler deg... Å, jeg har så litt problem. Ja, altså, hvis du føler at jeg har sagt noe som har vært støttende eller krenkende... Ja, det har du da virkelig. Ok, ja, da mener jeg at det ditt problem, for jeg føler at jeg har vært respektfull, og at jeg har prøvd å være saklig og objektiv. Ja. Men da, hvis du hadde vært det, så ville jeg ikke blitt så hissig. Det er ikke mye hissig, jeg har vært stort sett, så har jo dette vært gemytelig. Jeg synes ikke du har vært hissig i det hele tatt, det har ikke du. Men jeg vil tilgjøre at du skal ta det perspektivet, Mm. Fordi at empati, hva det? Å definere det, altså... Ja, du skal få en kjapp definisjon, okay. Sånn almos benestad. Empati, det jo å se dine følelser, og ja. Ta hensyn til deg, og, ja. og bry meg om at du har det bra, og at det... Ja, men det mer enn det. Ok, har du en definisjon? Du ja, okay, som jeg ja. Synes ganske operasjonell og grei. Ja. Jo, empati, det å kunne ta et annet menneskes perspektiv, uten å ja. Tape sitt eget. Så jeg vil ikke at du skal tape ditt perspektiv. Nei. Men jeg kan si noe om hvordan ditt perspektiv virker på meg. Ja. For jeg føler ikke at du tar mitt. Jo, og da blir du, i min opplevelse, blir du ikke empatisk. For du gikk ikke inn i dette rommet helt åpent. Jo, jeg vil insistere på at jeg... Ja, det klarte du det da på ingen måte å formidle, og det tror jeg ikke de som ser på dette vil oppleve heller. Nei, det er ikke sikkert. Jeg tror de vil oppleve at du gikk inn i dette ganske forutinntatt. Ja, det gjør jeg. Hallo. Men jeg er fortsatt åpen for å få det utfordret. Og det er jo derfor jeg egentlig... Ja, det har du fått. og det var jo derfor jeg ville komme til deg. Ja, for at jeg tror at du har en kompetanse, og at du er kvalifisert nok til å kunne utfordre meg. Ja. Hvis ikke du kan gjøre det, så tror jeg ikke noen andre skulle gjort det bedre. Jeg er på verdenstoppel i dette, så det er godt sant, valg. Sant, absolutt. Og jeg vil jo si at jeg har mine meninger fra før av, men når jeg kommer hit, så kommer jeg 100% med ærlige intensjoner, det vil jeg insistere på, og at jeg er oppriktig nysgjerrig. Men det er fint. Jeg synes det er flott at du sier det. Ja, det mener jeg. Og da blir jo ansiktet ditt også... mye lettere å se på. Og nå er det kjempelest. men synes du at jeg har vært... Har jeg fremstått for deg som... Forutinntatt. Ja, men det er jeg jo. Ja. Men synes jeg på en måte at da misbruker du meg litt når du gjør det. Altså,
hvis jeg er forutinntatt. Nå skjeller jeg litt bitt grann på det. Ja, men det går fint. Og ta det pent, for det er ikke så... Jeg er ikke sinnet på det. Jeg har ikke vært det et sekund. Men for jeg synes jeg det ganske søt, men i alle fall så har jeg ikke vært det. Men jeg prøver å påpeke noe. Og det det at når du skal snakke med et menneske som meg, som definitivt vet veldig mye mer om dette enn du gjør, det tror jeg vi enige om. Altså, du har nok sikkert, altså selvfølgelig, du har jo langt mer erfaring i hvert fall. Masse. Enn meg. Du har lest mye mer enn du har snakket med mange flere. Det er ikke en eneste parameter hvor du kommer til knærne en gang. Men det er greit. Ja, altså det er jo noen eksperter og forskere som jeg har lest om som tydeligvis du ikke er kjent med. Så vi har nok kanskje hatt... Som jeg utfordrer, for jeg tror ikke de er eksperter, men jeg har sagt at hun er fin, vet jeg ikke noe. Men jeg vet at på Rikshospitalet er de ikke eksperter. Det der jeg begynner å lure litt. Det der jeg begynner å lure litt på om kanskje du det høres kanskje litt slemt ut da, men kanskje du har forholdt deg til og levd litt i en boble, og kanskje ikke du har oppsøkt de motstridende argumenter så godt. Okay, du har, ja, ok, hvis du mener det så. Ja, jeg har jo truffet de, og vi har hatt masse diskusjoner opp igjennom. Okay. Og de diskusjonene, de har jo avstedkommet det som har skjedd da i det fagmiljøet som over tid har forholdt seg til dette. Det er jo viktig. Altså, hvis du skal lære noe om indre medisin, så er det lurt å gå i det indre medisinske fagmiljøet og se hva de snakker om. De er ikke enige der heller. Nei. Men det har jo utviklet... Det har jo utviklet 1 million ord, langt flere enn vi har bruk for. Men det er jo det som har skjedd. Det er nesten kaotisk nå, hva man skal kalle folk, og hvilke pronomen som er rett, og hva som er feil, og sånn. Det er vanskelig for meg også. Ja, det er jo... og vi har også sett veldig mange som er innmari såre. Jeg er jo ikke noe sår, men jeg bare tillater meg å late som er det, når du liksom går så forutinntatt inn i dette her. Så min intensjon er ikke for å overvise deg om at du tar feil, men min intensjon er å si at det er noen krav som jeg stiller for å synes det er viktig å høre på deg. Okay. Så hvis du hadde, det skjønner du, så hvis du hadde kommet til meg og sagt at nå har jeg hatt 100 horisontale og respektfulle samtaler med 100 forskjellige personer som opplever kjønnsinkongruens, så er det mulig at jeg ville glemt mikrofonen og sier, hva har du funnet ut? Eller hva tenker du nå? Og så ville jeg spurt, har du, kan vi ikke leke at du skriver hormoner da? Og så ser du at, ja, har du forskrevet hormontilskudd? Ja, jeg har gjort. Ja, har du truffet dem etter at du gjorde det? Hvis du da sier nei, så, nei, det har du ikke, det har ikke gjort. For det bare gjorde utredningen, og så sendte jeg klientene til en endokrinolog, en hormonlege, og så fikk de hormoner etter det, så har jeg ikke sett så mange av de. Nei. Så vil jeg si, så leit for deg. Ja. Veldig leit for deg. Ja. For da vil du bare møte den motstanden. Du vil ikke møte gleden. Neida. Og nei. Det betyr at din følelsesmessig læring vil være så avkortet på et vis, fordi at du fikk ikke tilbakemeldingen. Ja. Og det er jo det som preger de av som er i dette feltet, og som tilbyr det vi kaller for positiv kjønnsbekreftende behandling, hvor vi, ikke alltid, men vi kan gi pubertetsstopp, vi kan gi testosteron, østrogen, og så kommer jo klientene tilbake til oss. Du får ikke det av meg hvis ikke vi har time om et par måneders tid, så jeg hører hvordan går det. Ja. Så tar jeg nye blodprøver av det for å se om det er noe i kroppen din som ikke tåler dette, og så ser jeg hvordan har du det nå, og så ser du, nå føler jeg at jeg lever. Til nå har jeg bare eksistert. Ja. Eller du sier, så ser jeg, ja, så flott, kjempefint. Og så kommer du tilbake igjen og igjen og igjen. Så du ser meg over veldig, veldig lang tid. Og det er på den måten jeg ivaretar det at dette kanskje kunne gå en annen vei. Det var derfor jeg såpass tidlig falt ut om den ene ekte angeren, som jeg kaller det, at det gikk sånn som det gikk med henne. Fordi at jeg hadde
kontakt etterpå. Ja. Men det, og så har jeg hatt, jeg husker også en som, som sa, det var også etter ganske lang tid, som ikke angret på det som var gjort, men som sa at jeg fant ut at dette løste ikke mitt rusproblem. Nei. Så det klart du vil få sånne motiver inn. Ja. Man kan tenke seg i dag, særlig hvis man jente eller født med innovativ som bor i Bærum, så kan man tenke seg at noen finner det til et så svært helvete å være jente med alle de kravene som man får da. Det mulig at dette fordomsfullt, jeg vet ikke, men jeg har i hvert fall møtt eller hørt intervju med noen av de jentene, og hvor utrolig styrt de av, av normen der. Og at noen da ønsker å flykte derfra, det forstår jeg. Det nettopp det jeg mener når jeg snakker om litt med sosial smittsomhet, at, ja. At her ser de en løsning på problemene sine, ja. Og så prøver de, og så finner de ut når de ferdig med ungdomsåret, ja. Når de kommer opp i 20-årene, at dette var feil. Ja. Så du, du er enig i at det skjer? Du er enig i at det skjer til en viss grad? Nei, du må ikke bli ferdig. Okay. Ja. Fordi det som noen gjør i alle fall, det at de går til mor og far hvis de har begge delt til stede, og så sier, er vi vekk herfra, er vi flyttet til Valdres? Det vet vi nemlig at noen gjør. Og så tenker jeg at det ikke tvil om at hvis de folka der har transtalent, så vil det være en aktuell flyktrute. Mm. Og det som er viktig da, fordi de som ikke har transtalent, jeg tror ikke at noen går inn i noe så vidløftig som å møte verden som gutt med bedre de har talent for det. Ja, men det så blir jo, da, da blir jo spørsmålet hva disse talenter konkret, ja. Nøyaktig? Og der jo folk ulike, sant? Noen vil jo ha moderate tilbøyeligheter. Ja! Det finnes det jo menn som det, litt feminine. Det kan vi ha. Og vi kan, vi kan godt si, la oss holde oss til transtalent, så vi ikke får så mange talent. La oss si at det kan være så høyt eller så høyt. Mm. Ja. Jeg håper dette kommer på kanta. Og så kan det jo tenkes at et talent som er så høyt, i en situasjon hvor det drit av vanskelig å følge normen, ja. At det får større konsekvenser enn det ville fått uten, uten at det var vanskelig, liksom, hvis det var så høyt. Mm. Ja, det kan vi godt tenke oss. Ja. Og derfor så viktig å følge det videre. Det så, derfor så utrolig viktig å gi flere alternativer enn at hvis du ikke jente, så er det gutt. Mm. Ja, det gjør jeg. Jeg gir alltid flere alternativer. Ja. Altid. Og så har jeg et begrep som jeg synes godt vi kan lære disse som måtte ha tid til å høre på dette hvis det varer så lenge som dette. Ja. Så må vi gi et viktig, viktig tilbud. Ja. Fordi hvis vi tenker at, at den delen av livet som vi kommer ut i som Wolfgang Amadeus eller hva det måtte være, det et Tivoli. Mm. Okay. På Tivoli så det viktig å vinne første premie på øverste hylle, ikke sant? Du har kastet ball eller skutt bil og bu, ikke sant? Og så får du premie på øverste hylle. Så, hva står det på øverste hylle i livets kjønnstivoli? To bamser. Mm. Den ene blå, og den andre rosa. Ok. Okay. Så får du, du fikk den blå, og jeg fikk den blå. Mm. Du fornøyd med den, det ikke jeg. Nei. Så jeg uten at jeg egentlig ba om det på noe tidspunkt. Det bare oppstod, kan du si, omtrent som man blir sulten, så oppstod denne følelsen at gutt er du ikke. Mm. Så jeg på en måte jeg forkastet da den blå bamsen. Mm. Hvor mange bamser er det igjen da? En. Ja. Sånn. Så hører jeg da etter hvert om at ja, det finnes noen andre bamser. Det finnes en transbams, den fiolett, men den står ikke på øverste hylle. Nei, men... Nei, men følg med nå. Okay. Den står ikke på øverste hylle. Så setter vi det inn i en annen kjønnssammenheng, og det at, at det er kommet til verden med en litt uvanlig kromosomsammensetning. Mm. Ja, intersex. Ja. Ja. Og vi kan velge XXY bare for å ta en. Mm. Doktorer kaller det for et syndrom. Et syndrom betyr en samling symptomer. Mm. I min tenkning så er det ikke noe greit å være et menneske sånn vandrende symptomsamling. Det er mye bedre, det er mye bedre å være et fenomen. Ja, det kan vi si. Så kan vi kalle det for Klinefelters fenomen. Mm.
Og hvis det, de personene får vokse til, de har litt disposisjon for en del plager som vi ikke kan gjøre så veldig mye med, men det har norske kvinner også, fordi vi norske kvinner blir mer osteoporotisk, mer enn kvinner andre steder. Så det mye sånn. Men i alle fall, hvis de får vokse til helt upåvirket, så får de, de er født med osteoporotisk, så man vil i utgangspunktet gjerne se at det blir en gutt, men de får bryster i puberteten. Så de kommer på en måte ut som en helt naturskapt androgyn, men vi kaller det en feil. Vi kaller det en kromosomfeil og en symptomsamling. Så de blir også diskvalifisert. Hvem er det som kaller det en kromosomfeil? Hele medisinske verden gjør det det. Så er det en feil? Ja. Ikke et kromosomfeil. Avvik? Ja, avvik bruker kanskje noen. Det er ikke noe positivt ord det heller. Altså, heller, ja, det er nøytralt, vil jeg si. Avvik, altså, du kan si at det negative konnotasjoner. Ja, det kan du gjøre. Ja, men altså, hvis du skal se på ordet i og for seg selv. Jeg vil kalle det en variasjon, det vil jeg synes var det mest nøytrale ordet. Ok, ja, ja. Ok, variasjon eller ja. Avvik, da. De to funker jo teknisk. En kromosomvariasjon, for det er det i alle fall. Ja. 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 Men det er på en måte kulturen som bestemmer om den variasjonen er feil. Og det ja, men, har vår det jo... kultur på en måte gjort med intersex. Så intersex er blitt... Jo, ved å si at det er en feil, eller for å si at det er en... Ja, jeg ser ikke at det er en feil. Nei, jeg ser ikke heller det. Disse hvem er det som sier at det er en feil? Altså, det er den medisinske verden som har gjort det. Og når de siste, de tyngste vitenskapelige dokumentene på transfenomenene har også tatt inn intersex. Så den siste utgaven av Standards of Care, som kommer fra noe som heter World Professional Association for Transgender Health, hvor veldig mange av de finner tilhørighet som jobber i dette feltet, og hvor også meningen til de som opplever kjønnsinkongruens definitivt også er til stede. Mm. De har også nå, i den siste utgaven, som kommer i 2022, tatt inn intersex, for de ser at den gruppa blir behandlet litt på samme måte, man får ikke lov til å være det man er. Mm. Og man lager ikke en estetikk på det. Fordi at det som vi trenger en intersex-estetikk, og vi trenger en trans-estetikk, for at den brune bamsen, som er intersex, skal komme på øverste hylle, for de som vil ha den. Ja. Og for at den lilla bamsen skal komme på øverste hylle, for de som vil ha den. Så lenge de ikke er på øverste hylle, så blir vi tolerert. Hvis vi kommer på øverste hylle sammen med alle andre, og at våre behov er like viktige som andres behov, så er vi på øverste hylle. Mm. Det, og da er vi selvfølgelige. Da er det ikke noe snakk om å tolerere eller noe som helst, da er vi bare en selvfølgelig del av det menneskelige mangfoldet. Mm. Og det ønsker jeg å bidra til. Ja. Derfor er jeg også litt betenkt når det gjelder pubertetsstopp. Mm. Men jeg kan ikke være betenkt på det overfor den enkelte som for alt i livet ønsker det. Mm. Men jeg kan være betenkt for det at man gjør knefall for tokjønnstenkningen. Ja, men tokjønnstenkinga er jo det er basert folk på som forholder seg til det biologiske anatomiske til kjønnsorganene. Ja, kjønns. Ja. Men det er jo så mye mer enn det også. Som du jo nevnte, at det er jo i hodet også. Det er jo alt koblet sammen. Ja, men det forholder man seg jo ikke til hvis man sier at det er kjønnsorganene som bestemmer. Hvis kjønnsorganene hadde bestemt, så hadde ikke vi truffet hverandre. Det hadde vært leit. Ja, men altså, ok. Men altså, jeg ser vi har jo bare 20 minutter igjen nå. Ja, ja. Og vi kunne jo satt og snakke om dette her i det uendelige. Uendelig, jeg synes det er kjempegøy. Jeg også, jeg synes det er kjempeartig. Ja. Men jeg har litt lyst til å gå litt tilbake til the basics, for at det gjorde vi skikkelig i begynnelsen. Okay. Litt sånn om deg og sånn, de siste sånn, 20 minutter. Ja. Ja, ja, for at vi gikk liksom rett inn i det tyngste. Ja. Så det ble litt... Hodestups. Ja, sant. Og jeg tror folk har litt lyst til å høre litt sånn enkelt og greit om deg ja. Også. Ja, ja. Og nå har jeg sett... Sønnen din, Even Benestad, ja. Han har jo laget en dokumentar om deg, som heter Alt om min far. Yes. Den har jo jeg sett da. Jeg vil jo forberede meg til... Ja, så fint. Ja. Ja. Og der var det en ting jeg beit meg litt merke i da. Ja. Du fortalte jo at når du var liten, jeg vet ikke hvor gammel du var, men så hadde du et mareritt som kom igjen, hvor du var på Titanic, og du var inne i en gang, og du prøvde å løpe ifra... En sånn vegg av vann. Ja. Ja, ok, en vegg av vann, ja. Ja, den var rød, til og med, det var veldig rart. Okay. Så ja, nok om det. Ja, ja. Nei, så det lurte litt på da.
jeg tenkte jo kanskje at det kan ha vært med å forme deg. Dette der malerittet du hadde som veldig ung, hvor du, og nå vil jeg også få med deg at det du sa var at i marerittet så var du redd for å drukne, og du følte at du hadde ikke sjans til å overleve, og at grunnen til at du følte at du holdt på å drukne, det var fordi du var mann. Ja. Og at hvis du ikke hadde vært mann, så kunne du overlevd og kommet deg ut. Og det rare var jo at jeg var jo et barn, jeg drømte dette. Hvor gammel var du? Ja, altså det, jeg husker det drømmen ganske langt. Jeg tror ikke si, omtrent 6, 7, 8, 9 år. Det som jeg hadde lært nemlig, det var jo at kvinner og barn fikk gå i båtene, og mennene måtte gå ned med skiten, hadde jeg lært. Og det fortalte jo meg at det var ikke helt problemfritt å være mann, selvfølgelig. Mm. Men tro, og så kom det en annen drøm også, men som jeg kanskje ikke forteller om det, og det var at det var krig. Mm. Og så kommer soldatene marsjerende ned Storgata i Grimstad, faktisk, forbi kinoen. Og så tenker jeg at jeg må bli soldat fordi jeg er mann. Så jeg lærte at det er to store ulemper med å være mann, den gangen i alle fall. Tror du jeg er den eneste som synes det var ugreit å tenke på at hvis det blir krig, så skal jeg falle død om på et sted i Dunkirk, eller bli sendt i krigen i Ukraina, eller være russisk litt fattig folk og bli sendt som kanonføde. Tror du noen synes det er greit? Tror du jeg det tror... da? I akkurat i den sammenhengen så kan det være greit å tenke, ja, gudskelov så er jeg kvinne. Mm. Det kan man men, si. Men det som jeg vet med merke her, jeg er sikker på at jeg og mange andre gutter kanskje har tenkt over det, ja, da, fra en tidlig alder. Ja. Men jeg tror ikke noen har vært, eller jeg tror ikke de fleste av oss er så opptatt eller bevisst på kjønn som kanskje du var i den alderen der. Jo. Jeg hadde ikke mareritt om kjønnet mitt. Nei. Jeg tror ikke de fleste har hatt det. Og det jeg lurer på da, det jeg vil spørre om, tror du at disse marerittene du hadde fra en ung alder har vært med å forme deg eller føre deg til det du er i dag? Tror du det er en tilfeldighet? Nei. Ja, det er ikke sikkert det er en tilfeldighet. Det kan godt være at fordi at jeg nå kom til verden med de talentene som jeg gjorde, så kan det godt være at sånne drømmer får en litt annen betydning hos meg. Mm. Men jeg tolker ikke sånn da. Det gjorde jeg ikke. Nei, selvfølgelig. Jeg ynder jo å snakke om den mest dramatiske kjønnsdiskriminerende ting i vår tid. Mm. Det er jo å se på hva slags tist de har, de som lå døde igjen på stranden i Dunkirk. Mm. Altså, Bell blir jo diskriminert ad helvete til, og det snakkes alt for lite om. Så det er jeg opptatt av i dag, det er å se hvordan de forskjellige de to kjønnsmajoritetene, hvordan de diskrimineres, begge parter der, men på høyst forskjellig måte. Ja. Ja. Men i alle fall, det jeg drømte, så det la det makt til, det synes jeg er artig. Ja, nei, da, jeg tenkte jo det, med meg og min forståelse av transfenomenet, så tenker jeg at hvis det er i stor grad kulturelt betinget at folk identifiserer seg med en annen kjønnsidentitet enn den som hører til nedentil, så ville det gitt mening om du hadde hatt en betydelig opplevelse i ung alder som har vært med å... Nei, det tror jeg ikke. Okay. Fordi at det var jo veldig, veldig tidlig. Jeg kan ikke være sikker på om det var før eller etter, for det var min dadda, skjønner du. Jeg hadde dadda. Nei, det er pappa? Nei, jeg er dadda. Altså, det... For du skjønner det at mine foreldre, de planla seg til barn. Mm. Så først så fikk de et barn, så det veide år til. Mm. Og så fikk de et barn til, to år etter. De ville ha et barn hvert andre år. Okay. Og det ble da en med utvortis, og så to år etter det så kom det en til med utvortis, som heter Trygve. Og så døde tre måneder på gammel, omforlandes. Jeg tror det var et krybbedød, jeg vet ikke riktig. Mm. Men på grunn av at han døde, så ble jeg til. Så jeg lærte det at Trygve var på en måte, hadde ikke vært for at Trygve døde, så ville ikke du vært til. Mm. Litt sånn dobbelt greie, det der, litt dobbelt mulig det. Så derfor hadde jeg dadda fra dag 1. Hva er dadda, ja? Lola, de var barnepleier og Lola sykepleier, så kom det en som hette hushjelp da. Okay. Så hun bodde jo hos oss. Okay. Og hun adopterte nok meg på mange vis. Okay. For hun hadde fått barn utenfor ekteskap og hadde ikke fått lov til å være mor til sitt eget barn. Okay. Så jeg tror hun nok
valgte meg, for da jeg var 2 år når hun kom inn i bildet. Og hun var jo av sjømannsslekt, og hun fortalte om Titanic, ja. Og som var gått ned til bunnen, og hun fortalte om krigen, og hun fortalte om, i beste mening. Mm. Så hennes intensjon var det sikkert ingenting i veien med. Nei. Men en av konsekvensene var at jeg drømte om at jeg var ombord i Titanic. Mm. Okay. En annen konsekvens at jeg måtte gå i kriget for at jeg var mann. Ja. Så hun var den som sa at kvinner og barn får gå i båtene. Det var Gustav. Ære være hennes minne. Jeg er veldig glad for hun. Hun lærte meg at jeg trengte ikke skamme meg over noe som helst. Omtrent. Så det har vært veldig nyttig. Kan hun ha sagt eller gjort for å lære deg det? Ikke skamme? Ja. Eller, nei, for det at jeg ble tilgitt. Ok. Hvis jeg gjorde noe galt, så ble jeg tilgitt. Og ble også, fikk høre veldig mye at det var bra av henne. Det skjedde jo etter hvert. Vet, jeg har forsvaret fremdeles drita god til å være gutt og mann. Ja, du velger vel, sånn som jeg har skjønt, av og på hele tiden. Ja. Og jeg var jo full av suksess. Jeg har vært full av suksess hele mitt liv. Jeg har sikkert tråkket lort på tærne, for jeg har aldri hatt respekt for autoriteter som ikke har autoritet. Mm. For det lærte jeg også hjemme, og det har vært veldig viktig for meg, det gikk på den måten. At den som Gud ga, eller litt, jo, den som Gud ga gode, eller et godt hode eller gode evner, ga Gud også et embede. Ok. Men hva med dem som Gud ga et embede? Mm. Ja, de ble ikke nødvendigvis kloke hoder. så det har vært en litt sånn bærende greie hos meg, så det er jo noen som sier at jeg ikke hører på andre, og det gjør jeg lytter til andre, men jeg lytter ikke til de som jeg ikke opplever har noen autoritet på det området de snakker om. Mm. Det er derfor jeg kom tilbake til dette med at du bare snakket med 100. For at jeg ville føle at da vil du ha en autoritet på det området som du vil ha verd for meg å lytte til. Mm. Jeg vil jo veldig gjerne snakke med 100, men logistisk sett så gjør det litt vanskelig. Ja, så er det langt imellom deg også. Ja, det er jo ikke så langt lenger som det en gang var, så det er jo flere på arenaen. Mm. Og jeg blir jo også nødt til å være åpen for at vi kan se en økning av agere, men jeg tror ikke på det. Okay. Jeg kan ikke gjøre noe annet. Ja. Jeg kan ikke sitte i dag og forutsette noe som jeg ikke vet. Jeg blir nødt til bare å holde meg til det som jeg vet til nå, men du kan tro at jeg føler godt med. Ja, det er selvfølgelig. Jeg tror på det. Ja, det gjør jeg. Mm. Så den dagen det dukker opp noe som spenner 1 eller 2 eller litt av beina enda med, så er jeg stand til å oppfatte det. Mm. Jeg satt nettopp nå med Sturinga det stille her, så leste jeg en veldig spennende artikkel om suicidalitet og kjønnsinkongruens, så det er en skummel lesning. Ja, jeg har hørt litt akkurat det. Veldig ekkelt. Ja, det er jo noen da som mener at det er ufattelig mange som tar selvmord fordi de ikke får bekreftet identiteten sin når de blir ikke akseptert. Ja. Og så har jo du da folk på den andre siden igjen, da, sånn som hun finske har nevnt, at man har ikke umiddelbar risiko for suicidalitet hvis man er trans, men at det kan være en skremmende økning av antallet personer som tar selvmord etter påbegynt behandling. Ja, det er ingen tall som bekrefter det. Det er ingen forskning som bekrefter det heller. Men det er mange som sier det. Og så er det noen som sier at ja, men det er jo fordi at det er deprimert. Nei, men nå har vi 10 minutter igjen, så jeg tror ikke vi rekker dessverre. Altså, de tre med selvmordsstatistikkene også, det fortjener mer tid enn 10 minutter. Det fortjener ganske mye tid, men vi kan godt slå fast at det er veldig vanlig dessverre i denne populasjonen. Absolutt. Det tror jeg er tverrpolitisk enighet om der. Så det er absolutt. Skal vi se. Sånn. Ja, nei da. Men så er vi i hvert fall enige om det, det synes jeg. Ja da. Ja, absolutt. Altså, jeg tror nok vi er enige om masse. Men problemet med det å være enig, det er at det ikke er interessant diskusjon. Sant? Så for oss å sitte her og prate om det vi er enige om. Kan ikke vi avtale at vi en gang skal lage en annen type samtale? Jo, det kunne vi ha gjort. Ja. Vi kunne lage en Mohammed, som hvor reglene er litt annerledes. Okay. Og som brukes veldig, veldig litt i vår kultur. Mm. For vår kultur er ofte basert på at det skal være motsetninger på en måte samtale. Ja. Men her
Ja, men jeg skal ikke gå nærmere inn på det, men vi det kan, kunne vi gjort. Vi kan gjerne ta en podcast til en gang fall, i fremtiden. I alle fall så er det slik at jeg kan spore mine transtalent tilbake til cirka 5 års alder. Ok. Kan 4-5 og sånn. Helt tydelig. Det ikke noe... Hva var det da som skjedde? Da ville... Din første opplevelse. Uttrykket meg som jente, da ville ha jentebildet, kan du si. Og det får man jo til først og fremst ved klær når man liten. Ja, okay, så du... hvis du tar en kjole på en liten gutt, så er det en lille gutten som er jente. Ja. Så det var det du gjorde i 5-årsalderen? Du kjente et behov for å, okay, for å klæde deg som jente? Ja. Kan du beskrive det behovet, den følelsen? Kan du beskrive den? Den ligner selvfølgelig på andre ting, men den først må du si at den veldig, veldig sterk. Ok. Veldig, veldig sterk. Ok. Så hvis jeg skulle sammenligne med det, så er det behov for mat når du har vært deprimert for mat en god stund. Okay. Altså du forferdelig sulten, så kan jo den, det, sulten kan jo nesten overstyre alt. Da kan du stjele, da kan du gjøre veldig mye bare for å få deg mat. Mm. Så det er kanskje det det ligner mest på. Okay. Og hvis vi skal gå på en litt annen gate, så kan det være, jeg vet ikke hvordan det var med deg, men jeg gleder meg alltid veldig til jul. Ja, det kunne jo ikke, det skulle jo være i morgen, så er det jo i overmorgen, ikke sant? Ja. En ferdig følelse. Mm. Ligner litt på det også. Ok. Så en blanding mellom sult og lengsel. Ok. Ja. Veldig, veldig sterk. Og sånn var den. Men så lærte jeg jo også da, at det bør du ikke føle. Du som er gutt og alt mulig, skal jo ikke føle sånn, skal ikke ha lyst til å være jente. Mm. Så jeg var, holdt det skjult, og så hadde jeg da den, fordelen på en måte kan man godt si at det var veldig godt å være gutt og likte mange gutteting, ikke alle ville aldri spille fotball for eksempel det var ikke forhøft rough and tumble play vi er noe det også ja, så fint og så det ville jeg ikke men jeg likte alltid likte estetiske idrettene stuping storslalom vannski, liksom det litt vele vakre, det har alltid fascinert meg. Men det noe meg da, jeg tror ikke det nødvendigvis har noe betydning for kjønn. Det kan godt være det her, jeg vet ikke. Men sånn var det, og derfor holdt jeg jo dette skjult lenge. Ja. Men lengselen og sulten var dramatisk hele tiden. Men den dukket opp gradvis, eller? Nei, det var det hele tiden. Den har vært der hele tiden? Ja, det var der. Siden før du var 5? Ja. Ok. Hele tiden. Så, men visste du hva du egentlig ville i starten? Nei, visste du ikke hva det var? Nei, ikke sant? Nei, det var ikke peiling. Men det gikk jo til kulturen, og det var det mye i mitt hjem. Ja. Og kulturen heter leksikon. Ja. For sannheten bodde inne i noe som heter leksikon. Ok. Og en stor prosent av våre familiemiddager, så var det en... Og kanskje det var flere ganger i samme middag, så måtte jeg inn og hette leksikon, for det at samtalen hadde brakt om barnet et ord, men vi ikke riktig visste hva det betydde. Ja. Og så, og da skal jeg vel ha vært en sånn, 12-13 kanskje, så fant jeg ordet transvestitt. Ja. Og så jeg at det hadde jo å gjøre med akkurat det som jeg hadde lyst til, så tenkte jeg, ja, da du vel transvestitt da. Og så gikk jeg i leksikon for å se hva det var, for der bodde jo sannheten. Ja. Og det som stod der, det var at transvestitisme, tror jeg det heter til meg i leksikon, det er en sykelig trang til å iføre seg det motsatte kjønnsklær. Mm. Det kan godt være at det var godt ment, men effekten var dramatisk. Det var vondt for deg å lese det. Forferdelig. Jeg var jo syk. Altså min store lengsel var syk. Og det er jo det, dette, i mitt bitte lille liv var det grusomt. Men så heldigvis så hadde Gustav da, som hadde sagt at du er så ålreit, så det hjalp meg. Og dessuten så kunne jeg flykte ut i det å være mann, og fremdeles være flink til det, og flink til alt mulig, og det har jo vært mitt privilegium gjennom hele mitt liv, at jeg er flink til alt mulig. Mm. Bortsett fra de tingene jeg ikke interesserer til, sånn som fotball og sånn. Ja. Så sånn var det, og på et eller annet tidspunkt så,
så kom jeg ut av skapet, det vil si jeg gjorde egentlig ikke fordi at det ble tatt på fersken. Okay. Så kom jeg ut av skapet. Men styrken I den lengsten har vært kjempestor helt inntil dysforien ble borte. Mm. Og dysforien ble borte fordi at jeg justerte kroppen. Så mye som jeg trengte. Mm. Så du har aldri nok sult noe lenger? Nei. Nei. Men den gleden av å gjøre det, den der enda? Den der, ikke okay. så... Ikke så... Nei, nei. Nei. For det, der, det jo alltid... Glede står jo litt I forhold... Fjelltoppene står litt I forhold til dalene, for ja, å si det sånn. Så det har jo jevnet seg mye. Ja. Men jeg synes fremdeles det gøyere å uttrykke meg som jente enn å uttrykke meg som gutt. Ja. Det kan jo også ha litt å gjøre med at kulturen tilbyr mye mer gøy, da. Ja. Altså, smoking smoking, så ble kjole det all verdens. Ja. Men jeg husker når jeg ringte deg, og vi snakket litt på telefon første gang igjen, mm. så sa du det at på torsdag så ville du velge kvinnelig kjønnsuttrykk ja. Når vi skulle ha denne podcasten her, og at det ville føles godt. Eller at det ville være, jeg husker ikke hva ord du brukte. Nei, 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 da husker du ikke hva jeg sa. Nei, nei. For du sa noe som jeg synes var ganske interessant, og det var, kan du ha sagt at det vil gjøre større inntrykk? Kan du ha sagt det? Nei, jeg sa ikke at det vil gjøre større inntrykk, men jeg sa at jeg var glad for at du ville velge, eller fremstå som kvinne, fordi at jeg tror det mer interessant for folk å se. Ja, ja, ok. Men og jeg tror folk vil sette ja. Meg pris på å se det, for at... Ja, ja. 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 Nei, for du sa, men det, da jeg husker at det vi gjør med inntrykk, det, jo, det ligner jo. Ja da, ja. Nei, altså, jeg heller husker ikke nøyaktig hvor du brukte. Nei, nei. Men, så, men poenget mitt da? Og så sier jeg, ja, men det... Egentlig så jo alltid kvinneuttrykk på torsdagen, så det hadde vært okay. uansett. Men, okay. men må jeg ha litt orden på det her, livet. ja. Må jeg ha litt orden på kjønnen? ja. Bevares. Ja. så det ville vært. Nei, for det som jeg sa da, til deg, det at ja, men det gjør jeg gjerne I sånne settinger, mm. fordi at jeg tror det, at det impact er større. Ja. Vi har ikke noe ordentlig helt kort okay. norsk ord for impact. Altså, nei, men skjønner hva du mener. Ja, jeg skjønner hva jeg mener. Ok, for at det jeg lurte på da, det jeg trodde kanskje det var for at jeg trodde du mente at det ville være godt for deg å fremstå som kvinne hvis det skal være folk som ser på. Åh, nei, det var ikke sånn. Ok, så det ikke sånn at det spennende for deg? Kanskje ikke noe lenger I hvert fall, når du har gjort det så mange år. Ja, ja. Nei. Ok. Nei, for at det hadde jeg kanskje sett for meg. Det er litt gøyere. Fordi det er det, ja. Kan, ja, det litt okay. gøyere. For det kan gjøre, jeg driver jo også med mye skuespilleri da. Ja. Og så jeg kan leke litt med rollen. Ja. Og det kan jeg gjøre I manneuttrykk også. Ja. Jeg kan godt det. Ja. Jeg kan for eksempel, når studentene urolige, så kan jeg si, boy, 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 boy. Ja, da får du den reaksjonen, tenker jeg. Jeg gjorde det til en journalist I Hongkong. ikke norsk journalist? Nei, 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 nei okay. kinesisk journalist. Jeg ble intervjuet I Hongkong Times og dette, altså. Hun var veldig fin på det, så hun satt helt ytterst på stolen. Og jeg var I kvinneuttrykk da. Mm. og så tenkte jeg, oi, eller jeg kan ikke huske hva jeg gjorde, men I alle fall så la jeg på den hans. Så datt hun av stolen. hun satt jo så langt ut på kanten. Ja. og så lå hun og sprella på gulvet. og lo? Eller I frykt? Og så begynte hun å le. Å ja, ok, ok. Og så lo vi. Å, ja, ja, ja. Og så fikk vi et fantastisk intervju. ja, ja, ja. Ja, nei, det tror jeg på. Det klokka seks. ja, ok. Ja, nei, da skal ikke jeg holde deg igjen, for du har jo andre avtaler. Men... Ja. Tusen takk for tiden av det. Setter skikkelig pris på det. Ja. Og jeg synes du stod godt opp. Takk for det. Ja, det synes jeg du gjorde. Takk, takk. Det skal du ha. Ja, takk. Nei, jeg har ikke tenkt å sitte her og late seg mene noe annet enn jeg mener. Jeg har jo såpass respekt for deg og tiden av det, at jeg skal jo sitte her og være ærlig med deg og si det jeg mener. Jeg synes, I utgangspunktet det veldig bra. Bortsett fra at jeg synes du var litt forutsatt I utgangspunktet. Ja. Men det kan du jo også godt ha valgt for alt jeg vet. Jeg har valgt det. Ja, det kan jo godt være at du tenkte at ja, men nå skal jeg velge å ta den posisjonen, og så se hva det avstedkommer. Akkurat som jeg noen ganger I vår samtale tok en sånn der, hvor lenge skal du lære på det posisjonen, liksom. Ja. Så det kan man jo gjøre hvis en grunnleggende ro inni seg. Så, ja, jeg vil jo innrømme at det har jeg gjort bevisst, for at jeg sitter jo her med en følelse av at det et problem I verden, et uløst problem, to sider som veldig uenige om noe, og her
harde fronter, ja. Og jeg har lyst til å finne ut hva er det som skjer, ja. Og jeg vil forstå problemet. Ja. Så da kommer jeg hit og presenterer hva jeg mener, ja. Og håper at du kan nyansere. Det lurt. Ja, da, men jeg synes det helt greit. Men da må jeg dessverre gå til noe annet. Okay. Ja. Arbeidsdagen ikke slutt, så nå klokka 6. Greit, nei, men igjen tusen takk, og så håper jeg vi snakkes igjen. Ja, det kan være. Flott. Og du velkommen igjen, hvis det noe annet du har lyst til å snakke med. Jeg har mye tema. Ja, og for all del, ja. Hvis det noe du vil snakke om, så bare si ifra. Jeg kommer gjerne opp hit, ja. Vet du hva, i dag har jeg snakket med på Agder Folkehøyskole og snakket om grenser. Hvem? Snakket om grenser på Agder Folkehøyskole. Grenser, ja. Ja, veldig spennende. Ja. En og en halv time. Ja, nei, altså for all del. Ja, adios. Ha det.